enten ferdig å trene. Ja. Da vi i gang, gutter. Ja. Nå skal vi være live her. Tror jeg, håper jeg. Det var veldig slett her, men... Skjer det ikke noe her? Jo da. Der kom vi. Yes. Da vi i gang. Ja. Velkommen alle sammen. Takk for det. Har alle hatt en fin uke? Ja, det har jeg det. Ja. Men du var helt ødelagt etter skuldertrening, hørte jeg. Du, jeg klarte faktisk å kaste opp i sted etter skuldertrekta, så jeg ganske sånn uggen og dårlig akkurat nå, faktisk. Det faen ikke dårlig gjort etter en skuldrekt. Klarte du det? Jeg trente. Yes. Kjørte intenst. Ja. Men, jeg kjørte jævla høyintenst på det, og presset meg som faen, og så plutselig kjente jeg begynte liksom å verke bak i ryggen. Og så fortsatte jeg å bare peise på, og så begynte det å spre seg over til magen, og så kjente jeg at nå må jeg bare komme her kjøpt inn i garderoben. Hadde du noe med de fire Oreo-pakken du spiste før trening å gjøre, kanskje? Du har spist en største liten skål med havregrøt i dag, og det er det. Så ikke skyld på Oreo. Nei, jeg vet ikke hva du prøver i kjøpten. Hold både Oreo, Frey og Nidar utenfor dette her. Ja. Nei, jeg vet ikke helt hva som skjedde. Jeg kjørte veldig, veldig intenst korte pauser og pushet jævlig hardt. Så det var vel egentlig bare litt oksygenmangel og litt dårlig trent. Mm. Så var det inn og ta en liten oppgassrunde, og så var det ute og fortsette. Så gikk greit. Mest sannsynlig overtrent, kanskje? Ja, det hadde vært kult å kunne si, ja. Det kan skryte på meg det. Det er nok overtrent, tenker jeg. Det er ikke noe med at jeg er dårlig trent å høre. Ja. Og Hassan, han bare trader coins. Bare trader coins. Nei, jeg har hatt den sist helg, var helt forferdelig. Jeg ble matforgiftet, så... Ja, faen, jeg stemmer det. Lå jo to og en halv dag her og var halvdøy på... soverommet og baderomsgulvet holdt jeg på å si. Så, så det var min helg, ellers har resten av uka vært veldig fin den. Men det var ikke på din egen restaurant du ble matforgiftet, eller? Nei, du er gal. Det var faktisk min egen feil. Jeg hadde en boks liggende her i Furtebua her på Saltrø. Og så var jeg på Maxis noen dager, så når jeg kom tilbake, så hadde jeg blandet noen av boksene, så da hadde jeg tatt en gammel boks. Oh, ja. Så jeg forgiftet meg selv. Du burde ikke forgifte muligheten nå, da, sånn at du har sagt at du spiste hos konkurrenten eller noe for å teste dem. Hva sa du for noe? Du burde ikke sagt at du spiste hos konkurrenten, at det er derfor du ble matgiftet. Men det gjør jeg alltid uansett, så det går bra. Men gjør du det noen gang, det som går på andre pizzerier og, eller sånne steder og liksom sjekker hva de har på menyn og prøver å spise litt? Og... Ja, ja, absolutt. Det er jo en del av jobben det. Det du spiser litt rundt forbi og på en måte ser litt på priser. Og det er jo det med å på en måte forholde seg litt til prisnivået rundt forbi da. Mm. Så det er en del av hverdagen. Det er ikke det at jeg spiser noe særlig nå rundt forbi, men jeg kjenner jo de fleste eierne i området her, så man er jo innom hverandre og prater litt med hverandre og tar seg en kaffe da. Er det god? Det er god tone liksom. Det er ikke sånn at man er konkurrenter og snakker faen ikke med hverandre. Og... Nei, nei, absolutt ikke. I hvert fall ikke for min del. Jeg, på en måte, jeg styrer mitt, og så styrer de sitt, og hva de tenker, det får jeg opp til de, men... Jeg pleier å være hyggelig og grei, og det er faktisk flere restauranter nede i byen som har ringt med støtt og stadig i sitt sommer, og har gått tom på diverse ting, og da låner de ost av oss, for eksempel pizzaost, eller ja. Sånn pleier man å være behjelpelig med. Ja, ok. Ja, det er veldig greit. Så, de er jo på en måte kollegaer, da, så det er jo samme bransjen, så hvorfor ikke? Men er det stor, hva skal jeg si, er det stor konkurranse mellom stedene at eller har man liksom sine faste kunder på en måte? Nei, altså Casa Mia har jo gått i 17 år, og vi har våre faste kunder. Folk kommer om og om igjen, og jeg ser jo
Jeg ser jo på en måte... Faen, jeg har glemt å slå på mikrofonen min, får jeg beskjed om her nå. Oh, ja. Nå hører du meg, Martine, håper jeg. Nei, da, folk kommer om igjen, og vi har mye faste kunder, og det er det man lever av. Men på sommeren så er det jo ekstremt mye turisme her nede i Arendal. Så det er det liksom nede i byen det skjer, og eventuelt opp hos oss. Så det går. Det er nok folk for alle. Vi tjener godt med penger, og vi som er i takeaway-bransjen, restaurantbransjen, sliter litt, men det er jo på grunn av covid-en da. Ja. Nå har de jo på en måte klart å utvikle seg litt, og begynt å få litt sånn takeaway-konsepter nede i byen nå, så de klarer seg enn så lenge. Men takeaway er tingen nå i dag, liksom? Ja, men takeaway er tingen. De går rett inn, henter maten og rett ut. Ja. Slipper å stoppe den serveringen inne på Casa Mia, og det er jo med hensyn til folk og til de ansatte, ikke minst da. Så man slipper, og så slipper man all den der smittesporingen. Vi har ekstremt mye pågang av folk, i hvert fall i helgene. Så da er det veldig vanskelig. Vi prøvde litt smittesporing i begynnelsen, men det er veldig mange luringer som bare går forbi og ikke ønsker å scanne eller ikke ønsker å skrive opp navnet sitt. Og da bare valgte jeg å si stopp. Da stenger vi serveringen inne, og så slipper jeg på en måte å være ansvarlig for at halve byen blir smittet. Ja, ikke sant. Mm. Jeg har fått masse kommentarer her, at jeg hadde glemt å skru på mikrofonen, skjønner du? Bare for at ikke mine rare lyder skulle komme med når jeg kjører introen her. Ja. Men nå er jeg i hvert fall på, og nå hører alle meg. Det er veldig bra det. Takk for at du sa ifra, Martine. Det var veldig bra, så jeg slapp å kjøre hele podcasten med, eller på meg, uten lyd på meg. Det hadde vært litt kjedelig. Andreas, har du planer om å stille, eller? Om jeg planer om å stille? Jeg så i sted på Instagram. Du begynner å komme i grei for nå. Ja, men jeg må jo vise at en gammel mann kan han også. Litt som Knut Øyne, så må jeg vise at liksom nå når jeg begynner å bli gammel, at faen, jeg kan fortsatt holde meg i grei form da. Nei, jeg har faktisk, jeg har jo egentlig vært på diet i noen uker, ja. Også, men nå siste uke så har det skjedd jævlig mye, det bare eksploderte, for jeg mikstret litt med makrosene. Jeg dro ned skikkelig på fettet, og så gikk jeg opp på karben, proteinet sammen, så jeg ligger på sånn... Nå har jeg legget på 2500 denne uka. Ja. Cirka 300 gram karb, 240-ish gram protein, og så maks 40 gram fett, liksom. Og det bare raste av. Jeg tror faen jeg har gått ned 3-4 centimeter i midja, og gått ned cirka en kilo, tenker jeg. Det bare eksploderte. Så, det synes veldig hvert fall. Jo, takk. Tusen takk. Veldig hyggelig at dere ser det, holdt jeg på å si. Det var derfor jeg la ut bilder. Det var en sånn skikkelig... Landskryt. Ja, men det var en sånn jævla bra dag. Bare faen, i dag føler jeg meg som et monster, ikke sant? Og så var jeg helt alene på gymmet. Ikke noen andre å sammenligne seg med noen som er bedre. Når Jørgen Corneliusson er på gymmet, da er det ikke så jævla gøy å dra seg på overkroppen og liksom stå og ta selfies, ikke sant? Han er rå, altså. Hvor gammel er han nå? Altså, ser så sykt bra ut. Jeg lurer på han er 49, eller om han er 50. 49 eller 50. Ja, det er helt vilt. Det er helt vilt. Det er sterkt. Det er det. Så, nei, så, ja, dere vet hvordan det er. Man har en jævlig god dag, rett og slett. Det må være karben da, at du får fylt opp muskulaturen godt da. Ja, jeg tror det. Men jeg kjenner nå, jeg gleder meg som et helvete til min berømte spisedag i morgen, ikke sant? For jeg kjenner det, nå når jeg har ligget veldig lavt på fettet, jeg er så fettsugen, så fruen har lovet hun skal lage pizza i morgen, og jeg gleder meg som en unge. Gud, jeg gleder meg. Så, ja. Og så trener jeg, faen, jeg trener bra om dagen. Styrken går liksom fortsatt oppover til tross for at jeg er på diet. Og nå fikk jeg faktisk nytt program av min kjære coach Hallafors i dag. Ja. Så det blir veldig spennende å prøve ut det. Er det han som er med og coacher i Fit Together, er det ikke? Ja. Det er han med Jesper. Ja. Eller han er vel for så vidt ikke med i teamet i den bemerkelsen. Men man kan jo leie han som coach på en måte da. Ja. Og så har vel vi som er med i Team Fit Together og har vel litt bedre pris, tror jeg, enn vanlig. Jeg er usikker, jeg skal ikke si sikkert. Men, nei,
Vi har ju aldrig haft hjälp av någon tidigare, mer än sist. Jag började med han då i, var det juni, tog jag var hjälp av han för första gången i mitt liv som jag tar hjälp av någon. Och det, jag har egentligen aldrig haft sån framgång som jag haft någon sista året. Så det är drivkul. Det är faktiskt första gången jag styr mig själv helt. Det är både grejt och lite skrämmande också. Förlöpig går det väldigt grejt, men jag tänkte bara skulle pröva och se hur det är. Men det är nog helt, det är nog helt nytt det där med att på något sätt bruka sin egen kunskap och inte minst pröva och ta chanser på sig själv på något sätt då. Jag känner det är nog helt annat att så styra andra. Det blir så mycket lättare alltså när man ser sig själv i spegeln eller när man på något sätt ska sätta upp en egen kostplan eller pröva och så justera lite på träningsprogrammet för sig själv så blir ting plötsligt så mycket mer avancerat av en eller annan grund. Ja, det är sant. Så är det så mycket mer roligt när du coachar andra. Ja. Du har liksom en god lösning med en gång och så är det på dig själv så är det sånn, ska jag göra det eller ska jag göra det kanske vi ska göra som. Så du kommer där som ser du komplicerar så jävligt. Ja, absolut. Nu har jag god hjälp i Janne då, men man prövar ju att behålla husfreden och hålla det med meters avstand när det gäller akkurat det så men coronaregler där med. Ja, ja, det är 2 meters avstand där. När det gäller kostplan och träningsplan och lagar bara maten är helt kongres. Det akkurat det må vi prata lite mer om. Jag vill bara höra först oss mycket till Mattias har varit om det har skett något speciellt där uppe i Trondheim. Rolig är här, det är jobb och träning och äting och sovning och en trönderbart ser det ut som. Nej, liten småfräck. Prova att passa in här uppe. Ja, ja, exakt. Du och Chris Bumstead. Ja. Jag tror väl likheten stoppar där då. Ja, eller så inte någon ny maxlyft. Nej, jag prövar hålla munnen och tyngsta lyftarna. Det måste du. Det måste du ta igen för du det hängsar i ett lanter. Nej, jag kör mest höjre på ben och sånt nu i alla fall, knäböj och okay. Såna ting. För att pröva. Kört med 20, ja, kört med 20 rep idag för exempel. Oh, ja, så pass ja. Är det all out då, eller? Ja, kört jag 20 på 170 då. Hä? 20 repper på 170 kilo? Tyngdböj. Det är fan med imponerande. Han är god i benen där. Ja, det fy fan 20 repper på 170. Jag har hört att man måste börja träna cardio så då gör jag det på min mål. Men då är det sånt att när du liksom har bicka 15 repper då är det sånt så du håller så du känner att nå dör jag på något sätt sån med pusten du puster så du har som om du har löpt 4 kilometer och ja känner man kanske att det sjätte reppen där. Ja, det är... Så det är bara att fortsätta och inte stoppa för en gång du stoppar så kommer syra och allt ja. Må bara hålla full gas ja. Ja, det är fan det är imponerande. Det är jävligt bra. Satan. Körte mycket högre på böj och sånt när jag konkurrerade i AF också. Mm. Lite på grund av roingar och sånt så gick jag lite bort ifrån perioden och så är det artigt att hämta upp av och till när man känner sig lite syk i huvudet. Mm. Ja men det är helt vilt vad liksom sån den typen träning då faktiskt kräver mentalt då. Mm. Ja, det är ju bara mentalt egentligen. Ja, ja. För styrkan kunde säkert köra flera repar men hur det stoppar upp. Ja, ja, ja. Hur är... uppbyggning har du i sett av repetitionen Mattias med tanke på att du tar så många repare på knäböj liksom? Egentligen sånt som man gör eller som man kör tungt då kör vad det får repar på för mig satt om. Mm. Kör stort sett lika många för mig satt också som man gör ellers. Ja. Så det är egentligen helt likt på uppvärmning. Jag prövar alltid att köra så lite som möjligt på uppvärmning generellt. Kanske lite fler satt men få reps sånt inte slit med ut och då bara gör kroppen vant till det satt jag ska köra nervsystemet och sånt då. Bygger upp till den satt och bara pump in och... Har du byggt 30 år eller? Nej. Nej, väntar du byggt 30 år om du har lite mer uppvärmning tror jag. Får nytta med sig kan ha ett par år. Ja, du får göra det alltså. Det enda jag grejer att träna på benen det är uppvärmning. Sen är det stopp.
Ja, fy faen. Jeg savner det der å kunne liksom ta sånne syke beinøkter, ikke sant? Jeg savner det så inn i helvete, men nå er det bare som det er. Må bare prøve å høre på kroppen. Jeg har aldri hørt på kroppen før, så nå må jeg bare gjøre det. Hør det best ut. Ja, ikke sant? Rett og slett. Jo, det jeg ville snakke mer om det, Hassan, som du sa i sted, det med å coache kjæresten sin og litt sånne ting. Eller bli coach av kjæresten. Liksom jeg og fruen, vi har prøvd å trene sammen noen ganger, men det går bare ikke. Nei, altså jeg og Janne på trening, vi trener jo sammen nå, sammen med hun eldste datteren til Janne på 16, og det fungerer faktisk utrolig bra. Vi er veldig flinke til å pushe hverandre på trening og samarbeide ellers veldig greit, men det, jeg bare føler at det er liksom sånn, når det gjelder kosten og treningsprogram og alt sånne ting, så er det er mye lett på en måte å forholde seg til andre enn å forholde seg til de hjemme, og så har man på en måte en dårlig dag, og man bruker kjæresten som coach, ja. Så det blir kanskje litt for mye gnæging, altså terskelen for å klage til sine nærmeste er jo mye større, ikke sant? Det er jo liksom, man går jo med en gang, åh, jeg er så sliten i dag, og kan jeg få litt ekstra, og det er liksom, du gjør ikke det med en coach, du tenker deg 10 ganger om før du sender den meldingen der til coachen din, kontra side personen som sitter ved siden av deg, eller som du prater med på telefonen. Det er ikke alle som tenker som 10 ganger. Nei. Men der må vi være litt snille også, for at det er faktisk veldig mange atleter som spør alt for lite, og som jeg pleier å si, det pleier ikke, altså det finnes ikke dårlige spørsmål, bare dårlige svar. Så spørsmålet er dumme, men heller spør en gang for mye enn en gang for lite. Spør eller 10 ganger for meg. Du vil ikke spørre om du kan få en muffins på en mandag eller en onsdag, liksom. Det går over litt. To uker før konkurranse. Ja, ja. Er du i form, er ikke det så farlig da, Andreas? Nei. Det er sant. Det er sant. Ja, hva med deg, Mathias? Du er fortsatt på diet, ordentlig diet, du? Ja. Har du gått ned noe mer, eller? Nei, jeg ligger egentlig ganske stabilt. Det eneste jeg har gjort når jeg forandret en god del på makrosammensetningen er jo faktisk, jeg går litt ned på protein. Jeg ligger veldig lav på protein kontra jeg gjorde tidligere. Jeg er helt ned på 220-240, og så ligger jeg nesten på 600 på karb. Det er en helt ny verden. Får helt annen fyldighet på trening og trøkk på trening, og får brukt mer karb som energikilde i stedet for å plutselig ta av protein, ikke sant? Og så blir det til slutt veldig høyt på proteinet da. Du legger veldig, Mathias. Det funker utrolig bra. Ta det siste igjen, for det telefonen din hang seg der, eller nettet hang seg litt. Nei, det er bare det jeg sa, at det er helt ny verden da. Å spise sånn, får mer trykk på trening, og bruker rett og slett karb som energi da, kontra fett og protein da, som kan bli da, så ligger veldig høyt på protein og sånn. Hvor høyt lå du på protein, og hvor lavt på karb lå du før da? Jeg er på 400 karb, og lavt. 350 på protein, kanskje. Åja, du lå så høyt? Ja. Åja, å faen. Men du merker stor forskjell nå? Ja, i hvert fall på fyldigheten merker jeg. Hold fyldigheten mye bedre. Blir ikke så flat og sånt. Når jeg hadde en tendens å bli det. Men akkurat samme kalorier da. Hvor mye veier du da? Hvor mye veier du, Mathias, hvis du ligger på 350 gram med protein? Da vet jeg jo, 104 når jeg startet diet. Ja. Litt over 3 gram per kilo. Litt 8 gram per kilo. Men legger du opp proteinene etter off-season-vekta det? Nei, jeg legger opp litt etter hvor det er da. Det er jo går opp i vekt, går opp i protein, går ned i vekt. Ja, jeg går ikke så mye ned på protein da, men jeg har ofte økt protein enn jeg har blitt veldig mye tyngre. Så jeg spiser jo mer protein, for eksempel, på 104-105 kilo når jeg var 70 da, for eksempel. Så det er jo, jeg har vel økt litt grann mens jeg har vokst da. Ja. Jeg ligger på 1,8-1,9, eller mellom 1,8 og 2 gram protein per kilo kroppsvekt, og det merker jeg har ekstremt mye å si med tanke på tarmen og fordøyelsen, altså. Mye lettere det er på en måte for kroppen, og mye greiere magen har det.
Ja, ja absolut. Det har jag märkt själv. Ligger på 3 och 4 gram med protein per kilo kroppsvikt. Det är som vi gjorde i gamla dagar. Det var det som fuckade på en måte upp magen. Jag tror det är ganska hårt för magen att fördöja det och spalta på en måte upp aminosyrorna. Ja, så är det är ju ingen som helst vits i att ligga så högt egentligen. Ja, absolut inte. Mycket bättre att ligga högre på karben, men det är något som är liksom så jävla inpräntat i huvudet. Man ska ligga lågt på karben för att på dieten då ska du ner på karben, ikke sant? Mm. Och det blir det snackat också väldigt lite om det där med karb och varför karb på en måte är en kilde till att folk är livrädda för karb. Jag har aldrig förstått varför. Man blir ju inte, det är ju inte karben man blir feit av. Det är kalori in, kalori ut. Det är ju det som på en måte är, det är ju sammansättningen såklart, men det är ju kalori in, kalori ut. Du kan ju inte bara spise 2000 kalorier med kake om dagen, liksom. Det kommer an på vad karbkilden är. Men det är ju alltid kalori in, kalori ut som spiller någon roll. Det är ju inte om du har 50% karb eller... Hva synes du om det? Ja, så både en och en. Alltså kalori ut är ju viktigast. Ska du gå ner i vikt. Ja, ja. Men ska du liksom forme fysikken din mens du går ned och kun kanske fjern fett och behålla mest mulig muskelmasse, så har ju makrofördelingen en god del att si. Sånn som jeg teller aldrig stort sett kalorier mine. Uansett, jeg bare setter opp en plan, så den funker, og så blir det sånn. Jeg har egentlig aldri regnet kalorier på hverken min diet eller den jeg følger opp egentlig. Jeg setter opp makron først, og så blir det noen kalorier enn det blir. Egentlig. Mm. Men selvfølgelig, det er jo mange måter å gjøre det. Ja, ja. Men altså for, nå snakker jeg sånn generelt da. Nå snakker jeg ikke bare om konkurransedietten, altså så generelt, og mannen i gata, altså, ja. Eller jenta i gata, eller mannen og dama er på gymmet. Ja, altså det generelt vekt ned på gangen. Og man skal være så farlig. Ja. Nei, det er ikke Jag har egentligen prövat allt möjligt upp genom åren, så i vart fall då på diet. Jag prövade att köra keto diet och jag prövade att köra, eller jag har egentligen aldrig prövat att köra högkarb då. Eller nog för så vitt nog sist då, så låg jag mycket lavare på protein och högre på karb än jag gjort någon gång tidigare. Och jag var ju bättre form än någon gång tidigare, så det är helt klart att den karben har något att säga, att eller det att vara väldigt rädd för karb då, det är bara tull. Rätt och slett. För det att bli i sån skrapa på keto, jag är klart att dricka. I det hela tatt. Ja, det har jag aldrig provat, så det vet jag inte om. Alltså ens erfaring jag har med keto, det är att energin var ju mycket jävnare, var ju mycket som upp och ner och sånt. Nej. Och så vägaktigt var det kanske lite bättre, men trycket på träning var helt dass. Ja. Ja, det var det. Självklart det kan ju funka, men det är ju inte det jag vill anbefala till folk, men herregud, det är ju folk som har kommit i form på det och. Ja. Ja, för igen, för det är ju som Hassan sa, liksom, det är ju kalorier, kalori in, kalori ut, rätt och sätt. Man kommer i form uansett, men sen akkurat den sista formen och den sista skarpheten då som vi är ute efter, det tror jag är jävligt vanskligt att få till på en keto-diet, alltså. Om det ens går, för du får ju liksom mycket fyllt upp då. Är det många som gör det? Jag har inte hört så många som går på keto-diet på... Alltså på konkurrensdiet på slutet där och stilla liksom med ketodiet hela vägen in. Jag vet en eller två atleter har gjort det tidigare. Ja. Hon ene blev faktiskt följt upp av Børge Fagli. Ja. Utrolig duktig kar. Och jag har inte så extremt mycket erfaring med akkurat det med keto och liksom uppköring till en diet eller på slutet av en diet, så han samarbetar lite på slutet där. Med hon och hon kom sig i form hon, alltså, och gjorde ju det. Mm. Men jag har inte så särskilt erfaring med det. Jag prövade en gång, men det var inte något tryck på träning. Alltså kände mig eländig. Det är liksom när jag går på träning och får den pumpen i muskulaturen och du känner på något sånt skitlig pumped up. Det utan karbohydrater så jag känner att jag funkar utan karbohydrater. Mm. Jag vet eller lurer på om Rolf Gustafsson, vet jag, körte någon keto-diet sist han vant eller någonting, men då är jag lite osäker på om han, jag regnar med att han karbar då för konkurrensen. Ja, jag tror han körte det, var en uppkarbing, ja, kanske lite moderat i förhållande till vad kanske vi ville gjort då. Ja. Mm.
Jeg tror når du først har kjørt keto så lenge, så er det ikke så mye karb som skal til før du fyller det opp heller. Nettopp. Er det han Rolf fra Rogaland? Ja. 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 Mm. Så, ja. Og Marius, hva med deg? Hvordan ligger du på protein og sånn? På diet? Egentlig veldig liksom som Hassan, for så vidt. Jeg ligger på et minimum på proteinene, så å si hele veien. Så jeg ligger vel på nesten 170-180 gram, 176 tror jeg lå på nå. Og så lå jeg på 35 gram fett og resten er karb, og jeg lå på 2000 kalorier, så det var ikke all verden med mat å spise. Nei. Men jeg merket en ekstrem forskjell på det i forhold til tidligere dieter, med å ligge høyere på protein. Så synes jeg, det blir litt vanskelig å sammenligne, det skal sies, fordi at det er to forskjellige oppkjøringer jeg har hatt også i forhold til intensitet med cardio og sånne type ting, så det også må tas betraktning i forhold til effekten og resultatene som kommer ut av det. Mm. Men jeg synes jo formen generelt ble bedre. Jeg følte jeg hadde bra treningsøkter. Jeg hadde en periode hvor jeg virkelig gikk ned i kjelleren og hadde 4 dager på rad hvor jeg var helt ødelagt. Da kjørte jeg en liten reload, holdt jeg på å si, og fylte på litt. Og så var jeg på en måte tilbake igjen. Mm. Så jeg synes det funket veldig bra. Men jeg tror litt sånn i forhold til akkurat det emnet, sånn som Hassan sier at hvis vi skal tenke på vanlige mannen i gata også, så tror jeg der kan man på en måte si det så enkelt som at det er kun kalori inn, kalori ut, som betyr noe i forhold til vektnedgang. Mm. Det er liksom det simple svaret på det. Og så går vi over på oss i forhold til konkurranse og sånne type ting, og at vi ønsker å bevare muskelmasse, vi ønsker å yte på trening og sånne type ting. Så som dere sier, man kommer i form uansett, men hadde du kommet i enda litt bedre form om du hadde gjort noe annerledes, der tror jeg nok det har litt mer for seg, at man har noen visse justeringer. Mm. Og sen er det jo, det er også fakta at det å ligge litt høyere, eller for mann i gata så er jo det å ligge på 2 gram protein per kilo kroppsvekt, det er jo mye protein, ikke sant? Ja. Men for oss så er jo det er egentlig lite. Men det har jo veldig mye å si på hvor mett man holder seg og sånne ting, ikke sant? Mm. Så, ja. Og det er noe grunn til at jeg vil bruke karb framfor protein. Jeg føler det mer mat og mer metthet i karben, rett og slett, enn det er i proteinen. Kunne bytte ut med potet, for eksempel, og få mer volum og få mer magefyll de dagene jeg virkelig er sulten og kjenner på det. Mm. Bare så det jeg har sagt, jeg kutter ikke på proteinen. Når jeg er på diet, så kutter jeg nesten ingenting på proteinen, uansett om jeg går ned 10 kilo. Da holder jeg det stabilt. Mm. Samme her. Har du regnet ut proteinene i forhold til off-season-vekta di, eller i forhold til forventet sendevekt? Nei, off-season-vekta. Men da ligger jeg, sånn som nå, så ligger jeg, eller jeg startet jo på, om det var 84-85 kilo, nå ligger jeg på 81. Men da, jeg ligger vel på 170, mellom 170 og 180, nå husker jeg ikke helt sammensetningen. Men jeg ligger vel cirka der. Og der kommer jeg til å fortsette hele veien, og så ligge, ok, så klart det blir litt mer på slutten, men jeg øker den ikke. Men med tanke på vekta, så blir jo på en måte makrofordelingen høyere med tanke på proteinen. Mm. Det gjør jeg. Og der gjør jeg annerledes, for jeg går ut fra min forventet senevekt, så jeg la meg på 82, også 2 gram per kilo der. Ja, da ligger du lavt da. Mhm. Ja. Men det er jo samtidig, altså, begynne å regne inn protein i forhold til hvor mye væske jeg har i kroppen og sånne ting som skal forsvinne. Jeg ser ikke helt poenget med det. Så jeg justerer ingenting på proteinene jeg heller, men nå ligger jeg på en måte lavt på proteinene ved start, og så ligger jeg akkurat på proteinene ved slutten. Så jeg har ikke noe protein å kutte. Da må jeg spørre deg, Marius, er det da, regner du da protein fra fullverdige kilder, såsom ja, ok. Ja. Ja. Så du regner ikke med protein som er i ris og havregryn og de tingene der?
Nei, altså hovedsakelig så er det jo hva skal jeg si, de fullverdige kildene som jeg bruker som en mal. Så det blir litt lønn å si 100% ja. Noe av det regnes med, men det er jo stort sett i form av kylling og eventuelt proteinpulver, liksom. Mm. Men Marius, det er jo protein i havregryn, for eksempel, da. Altså når, ja, du regner og setter opp på en måte en Excel eller hva du regner ut, da, så får du jo på en måte helheten på bunnen da, når du har regnet det ut. Så det er jo en del av beregningen. Men det er jo ikke alle de kildene som er fullverdige kilder, da. Så... Nei, det er ikke alle som er fullverdige, men de er med på beregningen. Jeg bruker ikke å regne. Jeg bruker å sette opp, når jeg setter opp en diet, for eksempel, det man selv setter opp alt proteinet først. For eksempel, la oss si 200 gram da, så blir det 200 gram, og så legger til alt annet, blir det 250 til sammen med potet, havregryn og alt det, så regner jeg kjeden med da. Nettopp. Egentlig. Nettopp. Det blir bare en kalori på en måte. Ja, det er vi enig. Det er sånn som jeg sa i start, jeg ligger på nå på sånn 240-250 gram protein, men da er det cirka 190 fra fullverdige kilder da. Resten er då fra havregryn og de tingene der. Så. Ja, det er jo ikke mye protein akkurat per 100 i havregryn, men er det 5-6 gram? Ja, nei, jeg lurer på om det er ikke oppe mot 30 eller noe sånt. Ja, jeg tror det er 12-13 gram. Ja, 12-13 gram. Ja, det er ganske høyt, skjønner du. Ja. Det er samme pasta. Det er ikke noe... Pasta er også sånn 12-13. Ja, det er også veldig høyt. Ja. Jeg hadde en kamerat for mange år siden. Han var sånn genetisk freak at om han hadde begynt å trene, så hadde han liksom vært forbi meg da, som hadde trent i noen år. Han hadde vært forbi meg på 3 måneder. Og han gjorde faktisk et litet stønt at han trente da, en måned eller to. Og liksom da gikk fra å ta 100 kilo i benkpress uten å aldri ha trent. Første gangen han gikk inn på et gym, og han var med meg, det var faktisk på et forspill, så dro vi på gym. Vi skulle se, for han mente at han klarte 100 kilo i benkpress. Og jeg sa at det gjør du ikke første gangen, du har aldri løftet benkpress, du klarer ikke 100 kilo, men jo faen, det gjorde han. Så i hvert fall så begynte han å trene. Og i løpet av 1 eller 2 måneder så gikk han ifra da 100 kilo i benkpress til nesten 150 kilo. Jeg mener han fikk opp 145 kilo. Så det er genetisk frik. Men i hvert fall da, poenget mitt var da at han hadde jo finnet ut etter da at pasta, det var masse protein, og det var 12 eller 13%, så han spiste masse pasta. Det er så urettferdig. Det er noen som bare får allting. Ja, det er bare noen som har det. Ja, ikke sant? Hvor mye tok dere i benkpress første gangen dere prøvde? 30. Og tynn jeg begynte å trene. Var det? Ja, jeg var i posisjon del 1, og rett etter jeg begynte å trene, og da veide jeg 56 kilo eller noe sånt, tror jeg. Oi. Ja. Jeg husker nesten doblet kroppsvekta på bulk. Yes. Når jeg var 13 år, når jeg fikk det første vektesettet der av pappa, så da lagde han en benk, og så prøvde jeg fullt. Han sa, nå skal du prøve dette her fullt, så da var det vel 50-60 kilo. Den gikk opp en gang. Men hvor mye veide du da, cirka? Herre min, jeg var en liten pjokk, hvor mye kunne ha veid 40-45 kilo eller et eller annet. Ja, så det vil si at da løfter du cirka kroppsvektere i benkpress. Det er faen bra, altså, første gangen. Ja, jeg gjorde det. Hvis man ser det sånn. Ja. Marius da? Jeg var vel 16 da jeg begynte å trene. Jeg tror ikke jeg tok noe særlig mer enn maks 40 kilo. Sikkert mindre, og jeg har aldri vært god i benk. Aldri noensinne. Så jeg startet dårlig, og jeg er fortsatt dårlig. Så jeg er vel kanskje på 55 kilo nå, tenker jeg. Nei, det er ikke noe benkpressmester, altså, det er ikke det. Men jeg veide vel, hvor mye veide enn jeg var 16 da? Rundt, det var nesten skummelt å tippe her. Et sted 60-70 kilo eller noe, tenker jeg. Så det var jo ikke akkurat store vekter jeg løftet, men jeg gikk jo inn og følte meg som den mesteren da, og trodde at jeg var dritsvær. Så
Ja, nei, det var ikke noen... Det så ikke akkurat bra ut. Det var ikke noen suksess første gang jeg løftet benkpress heller. Jeg tror jeg fikk opp en 40 eller 45, noe sånt. Mm. Så... Målet starte en plass. Ja, vi må, ja, ja, ikke sant? Må jo bare se hva man faktisk har, har klart å få til siden den gang, da. Mm. Akkurat det er en ting som bringer tilbake gamle minner. Hver gang man ser disse 16-åringene ligger og kjører benk, så tenker man tilbake på den tiden man startet selv. Mm. Ja, det er sant. Og man brukte veldig god tid ved benkpressen også. Ja, yeah. Absolutt. Det gikk noe sterkere. Ja, ja, ikke sant? Ja, fy fader. Ja, det var tidlig. Ja, hvor gamle var dere når dere begynte å trene? Jeg har sikkert spurt dette når jeg har liksom hatt dere med på podcastet, men jeg husker ikke det nå. Hassan? 18-19. Nei, jeg var 13 år når jeg startet med vekttrening. Jeg hadde veldig mye egentrening før det. Da var det napekatt og tok pull-ups og ja, alt som var ute i skauen. Jeg var veldig glad i pull-ups, husker jeg. Men første gangen jeg tok i noen vekter og begynte å løfte seriøst, holdt jeg på å si, seriøst benk, så var det så var jeg 13 år. Tidlig, altså. Ja, det er tidlig. Ja, det var veldig tidlig, men det var far og mor var veldig på å pushe, for jeg var så tynn, og jeg var skikkelig markert, og så, men jeg var så tynn, så de var veldig på å skulle fight meg opp, og jeg skulle bli større. Mm. Så jeg var en svær mann, ikke sant, og han ville jo at eldstesønnen sin skal bli stor og sterk, da. Mathias, du? 18-19, jeg begynte ganske sent. 19 år, kanskje. Rundt forsvaret tida der, begynte jeg å trene. Ja, stemmer det. Marius. Jeg har ikke holdt på så lenge. 9 år, kanskje. Ja, du er ikke så gammel i det. Fan, jeg glemmer meg der. Herre jævla, du er jo bare guttungen fortsatt, jo. Ja, jeg bør nybegynne det. Ja, du er jo grunn det. Marius? Jeg var 16 da jeg meldte meg inn på treningssenteret første gang. Mm. Det var, man gledet seg til det. Det var virkelig stort å få begynne der. Ja. Jeg er litt som Mathias, jeg begynte når jeg var 20. Jeg begynte egentlig ikke å trene seriøst før jeg flyttet til Norge. Og da var jeg, herregud hvor gammel var det, 25 år da. Så jeg begynte veldig sent egentlig. Mm. Og konkurrerte da første gang når jeg var, herregud hvor gammel var det da, 27. 27 var det første gangen. Så jeg begynte egentlig veldig sent. Såpass, ja. Mm. Ja, men det synes jeg altså på en måte har forandret seg veldig nå med tida, spesielt sånn i forhold til bikini og mensfysik ikke har kommet da. Men folk blir jo bare yngre og yngre som går på scenen, og de er jo faen meg i rå form som 18-åringer liksom. 18-åringen er i bedre form enn jeg er i dag. De har så mye kunnskap og kan så mye plutselig. Det tror jeg har veldig mye å si med tanke på forskningen og den utviklingen vi har hatt i treningsbransjen og diverse. Før var det, oi, 13 år og trener du, det er ikke bra, du kommer ikke til å vokse, du kommer ikke til å ditten, du kommer ikke til datten. Veldig mye av det er jo myter. Det hjalp jo ikke høyden din da, altså. Hæ? Det hjalp jo ikke høyden din akkurat. Så det ligger noe i det. Nei, det er dverkategori, altså jeg er jo rett ut av 1,70,4 når jeg målte meg sist, så jeg har sikkert krympet siden da, men ja, vi snakker ikke så mye om det. Det er som du sier, det har noe å si, og så er det nok sosiale medier og den tilgangen til kunnskapen, det at flere legger ut, som bare selv når jeg startet, så var det liksom, du hadde i form, husker jeg brukte mye, jeg følte ekstremt mye som ble lagt ut der. Og utenom det så var det jo Miss Olympia og de gutta der du hadde å lese om hva de hadde gjort, liksom. Ja. Mens i dag så er det jo, søker du opp trening på nett nå, så kommer det opp 800 000 artikler fra 800 000 forskjellige folk, liksom. Mm. For å si det sånn, du hadde i hvert fall internett. Når jeg begynte, så gikk jeg på biblioteket og lånte bøker. Jeg husker jeg kjøpte han Ove Rytter, som startet BK Sportsmagasin, som ble body etter hvert i Sverige. Han skrev jo noen bøker som heter Effektiv Bodybuilding. De leste jeg i sånn midten på 90-tallet,
Då läste jag dem. Det fanns inte internet när jag begynte. En helt annan värld och kontra vad det var när det växte upp. En helt annan värld. Det är skillnad. Alltså internet var vi hade en PC:n var ju lika svårt som ett bord nästan. Det var något helt annat. Ja, fan, du har ju större datakraft i en mobiltelefon än vad du faktiskt hade i en PC på den tiden. Ja, ja. Det är helt sjukt. Så, men ja, väldigt mycket enklare att få tag i information och bra information sånt som idag. Ja, och så är det ju extremt många. Så jag snackade med en ungdom här på gymmet, jag tror det var 2-3 dagar sedan. Så spurte jag om programmen han följde på Google. Och det var att kika av programmet. Det var ett väldigt gott program alltså. Mm. Så det blir ju lagt ut väldigt mycket bra. Du ser ju utvecklingen på de ungdomarna. Så hade vi haft lika mycket kunskap nu som vi hade när vi var 15-16 år, ikke sant? Eller 17 år när vi startade på gymmet, tror jag, så hade vi haft ett mycket bättre framgång. Definitivt. Mycket bättre framgång. Det var bättre framgång och mycket färre skador. Ja, absolut. Ja. Uff, ja. En som kommenterar att och bland de 800 000 försäljer kilderna så finns det mycket tull då. Så det är nettopp det också det att finna vad som faktiskt är bra information. För det finns ju så jävla mycket motivationsvideor och sånt ska du träna och sånt ska du göra och sånt ska du spisa. Och jag... Eller på en måte, allt funkar till en viss grad. Och sen är det någonting som är bättre än andra, men någonting är ju direkt dåliga tips och dålig information också. Då. Ja. Och det är ju inte alltid så lätt att bita om man är ny i träningsvärlden och vad man faktiskt ska se efter, ikke sant? Men fördelen också är att det är så många fler att spørre. Bara se som sociala medier skriver en melding till någon som driver med träning så är den väldigt behjälplig på att svara. Så du har extremt många, du har tillgång till där och så är det många på gymmet som är bra tränat. Förr så var det liksom du måste uppsöka de speciella gymmen för att finna dessa folka. Mm, ja, men det är jag lite oenig med det också för jag menar vi alla har ju gjort lite av det att det som du ser den största fyren på gymmet, ikke sant? Och så går du och spör han hvordan han tränar. Enten då så har han brukt massor varor eller så är han ett genetisk freak. Och det att spöra ett genetisk freak om tips till hvordan du ska träna, det är egentligen helt meningslöst. så då kanske hellre spöra. Är det vanskeligt? Det är vanskeligt på hvordan skal du sile ut. Ja, det är dritvanskelig. Jeg skal ikke spørre dem som er godt trent, fordi at de følger bro science, så jeg må finne den som er moderat, bra trent og ser oppegående ut, liksom. Det er ikke så lett å sile ut dem. Nei, men jeg tenker litt av fordelen er at du først så går du til den største fyren på gymmet, og så spør han, og så får du masse bro science tips og masse feil info, og så går du til en annen person på gymmet som også er bra trent og spør, og så får du en helt annen type info. Og så det er så mange å ta tak i som er drevne, da. Så det blir jo litt sånn som nettet, for så vidt. Det er mye, mye bra, mye dårlig å plukke. Men du har liksom flere alternativer, da. Det er jo litt det, og kanskje det at man da prøver mange forskjellige ting, ikke sant? Og så finner man rett og slett ut hva som funker bra for deg, hva man... For sen er det også det hva man trives med å trene. Trives du med att träna liksom väldigt hög volym med massa sätt och massa reps och träna många dagar i veckan eller inte sant? Det är att finna ut dels vad som funkar och vad du trives med för det har ju mycket att säga det också. Jag ska göra det över längre tid så är det absolut det. Intressant. Väldigt hyggligt att det är folk som är eniga med mig. Ska vi... Vi tänkte ju vi ska starta med en liten ny ting. Eller egentligen så är ju detta något vi startar med... Eller jag startar med allerede i höstes. Att jag delte lite nyheter från IFBB på kanalen min. Ja.
Och det är kanske inte så rart i och med att kanalen omhandlar bodybuilding. Så nu tänkte jag att vi ska starta upp igen. Så jag har fått en fin liten video ifrån som Kenneth Foss har lagd, som är då en nyhetsuppdatering från IFBB som vi kommer till att köra här en gång i uke eller kanske en gång andra uke. Och jag har prövd tidigare idag att dela video så att den också kommer med på livesändningen, så nu bara hoppas att allt fungerar också nå. Så då ska vi se, då ska jag göra sån. Där ser dere den i hvert fall, tenker jeg. Ja. Og så skal jeg bare se så at Mone, så våre kjære ser også ser den. Jo, der kom den. Da skal vi se. Da skal jeg ta og kjøre den. Da kjører vi. Hei, jeg heter Ken Foss og skal gi dere ukens nyheter og informasjon fra IFBB Norge og IFBB Internasjonalt. Først nytt fra IFBB Norge. Forbundstinget, som vanligvis holdes i februar, er flyttet til mai, dette grunnet korona. Tinget vil da bli holdt 29. mai. Info rundt dette kommer snart fra forbundet. Høstens konkurranser er endelig satt. Først ut er nordisk, som nå er tilbake i ny form. Nordisk er en av de eldste konkurransene vi har i IFBB og startet tilbake på 70-tallet. Så 50 år med konkurransehistorie der. Finland har sagt seg villig til å holde dette de neste 3 årene. I nordisk er følgende land representert. Norge, Sverige, Finland, Danmark, Island og Estland. Dette holdes fra 4. til 5. september. Dette vil også være en pro-qualifier, der det vil bli utdelt pro-kort til overall-vinnerne. 6 kort totalt. Siden det er lenge siden det har gått an å arrangere konkurranser, vil dette være åpent for alle som har meldt seg på NM til høsten. Etter 2 års fravær er Geir Hansen sitt Sandefjord Open tilbake. Dette holdes 11.-12. september. Og uken etter er det nok en gang duket for Norgesmesterskapet. Dette holdes 17. til 18. september. Dette skal holdes da på Gardermoen. Forbundet lanserer disse dager et nytt medlemssystem. Dette vil være en plattform med både medlemskap og stevnepåmelding i ett. Alle gamle medlemmer må melde seg inn på nytt, da det gamle systemet blir slettet. Du kan se mer link til dette med info her. Dette vil nok de fleste sette pris på når det er oppe og går. Så IFBB internasjonalt. EM i Santa Susana i Spania nærmer seg, da med de beste atletene i Europa. Dette arrangeres som vanlig andre helgen i mai, nærmere bestemt 13. til 17. Santa Susana blir sett på som the World Capital City of Fitness. Til EM kommer det landslag fra mer enn 40 land og over 1000 atleter. EM er det største enkeltmesterskapet til IFBB. På grunn av korona og avlyste konkurranser denne våren, vil ikke Norge sende noen atleter til EM. Her er litt av hva som skjer i resten av verden. Sør-Amerika arrangerer Elite Pro-konkurranse. Dette holdes i Buenos Aires i Argentina fra 8. til 11. oktober, med 24 000 dollar i prispenger. Hviterussland har holdt akkurat sitt nasjonale mesterskap og en kvalik til EM. Dette ble holdt i byen Minsk. Det nordamerikanske mesterskapet holdes i Mexico nå i juni. USA, Canada og Mexico deltar her. Det meksikanske forbundet vil også holde et elite-pro-show i ferieparadiset Cancún. Thai Classic Diamond Cup Romania blir holdt 7-9. mai og er åpent for alle land. Dette er en av flere internasjonale konkurranser som blir holdt i Romania dette året. Blant annet IFBB Europe Cup 2021. Dette holdes i Sibiu 10. til 12. september.
Til slutt, FIB kommer med et helt nytt konsept denne sommeren. Fitness Sports Games. Dette holdes i juni, 28. juni til 4. juli i Santa Susana. Dette er et multisportarrangement med grener som street workout, street lifting, pool dance, race, cheerleading, urban dance, cross training, world chase, tag, cardio box, water sports, roller skating, rugby sevens, skateboarding, tai chi pluss flere andre grener. Og selvfølgelig bodybuilding og fitness. Dette vil holdes på flere arenaer over hele Santa Susana, og blir det største arrangementet til IFB som de har noen gang holdt. Du kan lese mer om dette på hjemmesiden til IFB. Dette var det jeg hadde for denne gang. Ses neste uke for mer nyheter fra IFB Norge og IFB verden rundt. Over til Andreas igjen. Takk for det. Skal vi se om vi klarer å avslutte dette. Gjør vi sånn. Der og der. Nei, sånn. Sånn, da er vi tilbake. Ja. Ja. Det var dagens nyhetsupdate. Jeg synes det er utrolig synd at ikke Norge sender med atleter til EM og at de ikke hadde uttak noe tidligere. Sånn at man på en måte forberedt seg litt til det. Det er leit, altså. Ja, så Sverige sendte jo et ganske fullt landslag. Der var det bra kvalitet, altså. Ja, ja. 7 stykker sender de. Mm. Ja, men sen man, eller sånn, når man ser tilbake. Jeg husker når jeg var med og dekket EM i 2019 då for i form. Ja. Da tok Arti, tok jo... overall. Ja. Och i mass. Jo, hon tog overall i body fitness. Ja. André Thesen, overall. Erik H. Tog overall i mäns fysik. Så liksom vi gör det jävligt bra. Vi har många goda atleter alltså. Mm. Men det är ju det handlar ju lite om att förbereda sig. Hade man varit ute i god tid och på något sätt tagit ja, gitt beskjed om at det eventuelt var EM i mai, og at man kunne forberede seg til det, så kunne man jo ha gått på en diet og sett dommerne, altså i Tenning og Kim, og kanskje hatt en mulighet til å hevde seg i utlandet. Da. Mm. Mm. Men skjønte jeg at forbundet har noe å styre med, så det er jo sikkert godt å glemme boka. Da. Ja, det var kanskje fort gjort. Mm. Men ja, jeg er enig med deg altså, enig med deg. Det burde vært lagt ut mer info om det, og kanskje da på en måte, hva skal jeg si, pushe litt på de gode utøverne da, ikke sant? Prøve å få dem med, helt klart. Mm. Det er jo ikke sånn at hele Norge er litt stengt. Nei, det er akkurat det. Det som også er litt synd er jo i forhold til det forbundstinget og sånt også, for nå har de jo åpnet opp i EM for nybegynner-EM. Så du trenger ikke å ha stilt før. Det er eget uttak for de utøverne som ikke har stilt internasjonalt noensinne, som da kan få muligheten til å være med. Men det er jo en ting som måtte blitt stemt over og sånt, om vi eventuelt ville vært med og sendt noen på det da. Så du har to EM, altså hvis du har en i classic bodybuilding overall, så er det EM, og så er det en i nybegynner EM, liksom. Jeg er best i overall, Europa champion overall, nybegynner EM. Det høres jo helt nåldes ut. Ja, enig deg. Det er ingen munnkurve her, jeg beklager, men det hører for meg, så høres det helt, sånn der idiotisk ut. Nå skal jeg ikke si at det heter nybegynner EM heller, da. Men det er et nytt konsept de må åpne opp for nå, sikkert litt fordi at ting har vært som det har vært, til om det skal bli en permanent greie, det aner jeg ikke. Men... Jeg bare så at det ble lagt ut om det, at det var mulighet for de som ikke har stilt internasjonalt å kunne delta i EM på nye premisser. Så det er litt synd det også at ikke Norge fikk muligheten til å være med på forberedelsene på det, og eventuelt tatt et valg på om
om det er noe vi hadde syntes noe om, om vi skulle sendt noen på det. Men det har jo vært umulig med tanke på forbudstinget og... Ja, yeah, det er jo det. Det er derfor de prøver, de har prøvd å sette en ny dato, og så får vi bare se om det går igjennom. Hvis ikke, så må de jo finne en løsning og digitalisere det, da, sånn at man eventuelt har møte over Zoom, for eksempel. Jeg ser for meg det møtet går over Zoom, ja. Det går jo alltid for... Alle er så flinke til å ikke prate munnen på hverandre, og alt går veldig greit for seg der. Det kan gå en smule varmt, ja. Ja, da, men det er det som er så fint da, liksom når man møtes på en måte og kunne diskutere ting og så legge litt fremtidsplaner for IABB Norway og på en måte hva man skal gjøre fremover da, og bli enige om regler. De har vært veldig ryddige. Jeg synes de har vært veldig ryddige på forbudstingene. Vi diskuterer ting, og så stemmer vi over det, og så er man ferdig med det, liksom. Det ikke... Og det er det som er fint når du møtes direkte. Jeg ser for meg å ta det online med... mange forskjellige folk som skal sitte og prate, så er det ikke like lett å styre ordet der. Ja, det er sant. Det er legg og alt mulig rart. Ja, det finnes noen plattformer der som er altså skreddersydd for møter der man kan, som man kan bruke, og da kan på en måte en som er ordstyrer ta oss og mute alle, og så rekker man opp en hånd da. Så på skjermen der, og så går man på rad og rekke nedover for de som har lyst til å ha ordet. Alt går. Men jeg er veldig fornøyd med de nye medlemsgreiene de har fått på IABB Norway nå. At medlemmene melder seg inn via nett, og så er som teamleder nå, har på en måte oversikt over hvem det er som har betalt, hvem det er som ikke har betalt. Før så var det... måtte jeg sende en mail eller spør Elise eller spør liksom en eller annen om de kan sende meg en liste over hvem av atletene mine som har betalt medlemskontingenten det året. Ja. Så du kom inn, du fikk logga inn etter at du hadde meldt deg inn, holdt jeg på å si? Jeg har ikke prøvd å logge meg inn enda, men jeg ser jo, det dette jo inn mail når mine atleter via Team Elite eller noen via Team Elite på en måte melder seg inn da. Så får jeg mail som teamleder på at de har meldt seg inn. Jeg prøvde å logge inn på siden med brukernavn og sånt som man får tilsendt i mailen etterpå. Mm. Og da får du tilsendt brukernavn og passord og prøvde å logge inn med det. Og jeg kom ikke inn, og jeg satt og prøvde å rettskrive og sjekke at alt var riktig. Så jeg vet ikke om det var en feil. Har du ikke skjedd videre da, eller? Nei, ikke enda. Jeg tenkte jeg skulle sjekke inn i dag om det. Nei, men det må du gjøre. Jeg tenkte jeg skulle sjekke først og se om det er feil før jeg begynner. Hei, jeg kommer ikke inn og fikse. Jeg tenkte jeg skulle prøve en gang til, og så hvis det fortsatt er et problem, da skal jeg sende melding og si fra at du, hei, jeg kommer ikke inn, jeg tror det er noe feil på siden deres. Det kan ha vært hos meg også, så jeg gadde ikke begynne å stresse dem på det. Nei. Det er sånn vi gjør det her i den siviliserte verden, altså. Nei, det er ikke noe sivilisert med meg, vet du. Det er rett på. Hørtes jævla femi ut. Hva hørte så femi at man ikke er sivilisert? Ja, å være sivilisert. Å være sivilisert, ja. Nei, men det er sånn. Nei, jeg er som nordlendingene, men det som jeg sa til Mathias i dag, han er den eneste nordlendingen jeg har vært borte i, som ikke er så veldig sånn der bjeffete og kranglete. Jeg lærte meg en av skolekjeft. Det er fint med det, men du, jeg vil snakke litt om treningsprogram og på en måte hvordan man setter opp litt... For en nybegynner, så er for eksempel en person som kommer til et gym. Han er helt blank, han har lest litt på nett og sånne ting. Hva vil dere anbefale at personen setter opp, hvordan sammensetning, hvor mange sett eventuelt, hva skal man ha fokus på, store muskelgrupper, små muskelgrupper, ikke sant? Man skal jo ikke ha 5-6 sett med, eller 5-6 øvelser på biceps kontra rygg, ikke sant? Kan du ikke forklare litt om det hvis du starter for eksempel, Andreas? Og så, hva tenker du på en måte et bra treningsprogram for en person som kommer på gym og har bittelitt informasjon som man har lest på nett, men trenger litt hjelp? Mm. Så som jeg hadde hva skal jeg si, oppfordret en ja, så å si, nybegynner da, til å begynne, det er å kjøre helkroppsprogram, kanskje 3 ganger i uka. Fokusera på basövelser. För exempel, och då framförallt då, att få med beina också, som något som är så jävla fort och icke
få med fra starten da. Ja. Liksom, vi har alle vært der. Det er bryst og biceps, det er det som, fy faen, det er det som er gøy, ikke sant? Men man legger aldri så mye fokus på beina. Så det som jeg har anbefalt, det er et enkelt helkroppsprogram. Med knebøy, benkpress, roing, basøvelse rett og slett. Kanskje egentlig ikke noe i det hele tatt som er sånn isolert på biceps og triceps, utan bare kun store øvelser, rett og slett. Ta det derfor. Det kommer litt an på hva erfaringen er. Om det er null erfaring, så hadde jeg startet med det. Og lære seg de store øvelsene, rett og slett. Og sen, sånn i forhold til sett og antall øvelser og sånt, det er så jævla lite som skal til, sånn helt til å begynne. Det er liksom, all trening er jo mer enn ingen trening, så han får jo framgång av superlite, ikke sant? Gjør det. Hva med deg, Marius? Jeg tenker på en måte, det spørsmålet blir litt sånn grunt egentlig, for det er litt sånn, hvilke mål har de, hvilke personer er det, utfordringer, hvor ofte kan de trene, alt mulig sånt, men hvis vi setter en standard, holdt jeg på å si, ja, og sier at dette er en person som aldri noensinne har trent før, ikke noen skader, ingen sånne type ting å ta hensyn til. Så jeg er veldig enig med Andreas. Jeg vil også satt opp noen type fullkroppsprogram med fokus på, jeg ville fordelt opp i forhold til komplekse øvelser først, hvor mange ledd som er i aktivitet i denne øvelsen du gjør. Så jeg vil ikke satt opp en leg extension før en gående utfall, for eksempel. Og fokusert gjerne på øvelser som omfatter mest mulig av muskelen på en gang, minst mulig isolert, som Andreas også påpekte. Og en klassisk 8-12 reps, stort sett 2 set. Ikke gitt dem alt for mye, i og med at utgangspunkt og grunnlaget vi har å gå ut fra nå er at de har aldri trent, de er helt nybegynnere. Så ville jeg ikke gitt dem alt for mye belastning heller, og så latt dem få en tilvenningsperiode. Men når jeg sier en helkroppsprogram, og det er 3 dager i uka, så hadde dere satt inn forskjellige øvelser på de 3 forskjellige dagene, eller hadde det vært fokus på baseøvelser 3 ganger i uka? Altså, det også blir litt sånn vanskelig spørsmål, for nå snakker jeg nybegynner, så det er litt om hvor mye kan en nybegynner teknikkmessig, sånne type ting også, men hvis vi skal se bort ifra det, da gå ut fra at de klarer øvelsen sånn som skal gjøres, uten at det er fare for skademomenter og diverse, så ville jeg nok hatt stort sett noen øvelser som går igjen, og så kunne jeg byttet ut noen av øvelsene med noe annet for litt variasjonens skyld. Men siden de har for eksempel på rygg, da, så hadde du satt opp kanskje 3 øvelser, så ville jeg beholdt 1 øvelse som går igjen, og så byttet de 2 andre for litt mer variert. Jeg hadde nå etter å ha følt coach Hallafors på Instagram, så jeg har lært meg det at det finnes jo forskjellige belastningsprofiler. For eksempel då, på beina då, så har du beinspark, då, der har du liksom då full belastning i utstrekt posisjon. Og så har du då knebøy for eksempel då, som er full belastning, full belastning i eksentrisk posisjon, eller man kaller det. Då får med alle forskjellige belastningsprofiler då, med forskjellige øvelser då, de forskjellige dagene, for eksempel. Men igjen då, till en nybegynner, så en nybegynner gror uansett. Det gjør det. Det skal ikke mye til. Nei, det skal ikke det. Hva med deg, Mathias? Det er jo litt som noen andre har sagt her også. Start gjerne med full kropp 3 ganger i uka. Standard er jo mandag, onsdag, fredag for eksempel. Gjerne alt av baseøvelser, benk, marsj, bøy, kanskje militærpress og stangroing for eksempel, primært. Det er 5x5 for eksempel. Det er greit med litt flere sett i begynnelsen også. Da får du mer sett på å øve på teknikk. En nybegynner vet ikke hva det er å kjøre til feil uansett. Om du kjører 5 set, så klarer ikke den å kjøre til feil på de 5 setene uansett. Gjerne bare kjør det helt enkelt. Kjør det sånn, 5x5, prøv å legge på 2,5 kilo, 5 kilo hver uke.
Det kan du holde på med i lang tid i starten altså. Starting strength eller noe sånt heter det veldig standardprogrammet der, som veldig greit. Så kan du legge til en sånn små ting, for eksempel leg curls, så du får litt mer bakside i lår, og ikke sånn, bare så små ting ved siden av, ellers bare hold det helt enkelt, så lenge du kan. Så kan du øke til overkropp, bein og så, ja, du vet, utover det da. Jeg er veldig enig i helkroppsprogram, og 3 dager i uka er veldig fint for en nybegynner. Det er veldig bra. Hva hvis han vil fokusere på fitnessen? Vil dere ha lagt inn noen isolasjonsøvelser? Men, en som er nybegynner i treningen bør ikke fokusere på fitness. Nei, nei, men si at en person er, si 19-20 år da. Andrea startet som 19-20-åring, ikke sant? Og målet er 3-4 år å stå på en scene og se, ha en bra fysikk og se bra ut i for eksempel mensfysikk da. Eller kanskje har lagt inn kanskje litt mer overkropp i beinsplitt for eksempel. At du har bein 2 ganger i uka og overkropp 2 ganger i uka. Mm. Hvis det er liksom fokuset så tidlig i prosessen. Ja. Så blir det litt det samme der å legge inn basøvelser i starten, og så kan du legge inn litt små ting ved siden av, som roing og leg curls. Kanskje litt side her, liksom, bare sånne små ting. En øvelse av hver muskelgruppe, for eksempel, helt i starten. Da. Så bygger det oppover etter hvert som du trenger det. Da. Det er ikke så mye som skal til i starten. Som andre, så man spør sånn, dere nedtrekker en basøvelse? Nei, jeg vil ikke kalle det en basøvelse. Selv om du tar på flere muskelgrupper, så kaller ikke jeg det en basøvelse. Altså, i mitt hode så er det liksom, det er benkpress, markløft, militærpress. Men det er mot kins da. Det er egentlig en basøvelse. En basøvelse. Ja, det er for mer basøvelse enn nedtrekk. Ja, ja. Men det er jo egentlig det samme. Men jeg føler jeg går under kroppsvektøvelse, jeg føler det er en annen kategori. Ja. Men sen en annen ting som også er så jævla viktig da, i forhold til framgang, det er jo hva du spiser, hvordan du spiser. Det er egentlig det viktigste av alt. Så når du er så ny trening, så er det bare prøv å ligge litt i overskudd, så gror du uansett hva du spiser. Jeg synes ikke du trenger å fokusere på det proteingreiene heller, helt til starten. Det kommer du å komme litt på etter hvert. Og så i starten så gror du uansett om du spiser pannekake eller kylling, det har jeg kunnet si. Ja, se på Randy, han spiste McDonald's første året, han funket bra det. Oh yes, det var jeg ble vittnet til, det var ganske frustrerende. Men jeg ser jo veldig mange av de nybegynnerne har faktisk veldig mye kunnskap om mat og kosthold, og når du snakker med noen av de ungdommene på gymmet, så blir man sånn veldig overrasket. Egentlig at de klarer å, altså at de har så fokus på maten, det er liksom, så fokus på maten hadde jo ikke vi når vi startet. Det var liksom ikke det å bare gnu i seg mest mulig, men det med makroer, ikke sant, makrofordeling, bruke MyFitnessPal, drive og tracke, alt sånne ting, det var liksom ikke i bakhuvet vårt en gang på den tiden mannen vi startet. Så. Ja, det er jo nye tider da, det er jo det. Ja, ja. Så det kunnskapet ligger all over the place. Ja. Nå startet jeg ganske sent, så jeg fikk jo med meg alt det her heldigvis ganske tidlig selv da. Mm. Så det tok ikke lange tid, for jeg har vært kvitt benkpressen og bicepskøren hver mandag. Men jeg kan se det som at de kanskje følger meg på Gymbros podcast. Absolutt, da gror du fort. Ja. Jag tror det alltså. Men någon vi snackar om det och vara en nybegynner, är det något annat det hade gjort? Eller med den kunskapen det sitter med idag och de erfaringarna som det har gjort det? Är det något som det hade gjort anledes? Jag har gjort det enklare, mycket enklare. Jag skulle vara den forskaren när jag startade, jag skulle allt överanalyserat allt. Ja. Det er egentlig det eneste store jeg ble gjort annerledes. Hold deg til noe som fungerer. Fungerer et treningsprogram, så hold deg til det. Du har ikke bytt treningsprogram hver 3-4 uke. Du får ikke progresjon. Liksom. Nei, det husker jeg. Liksom, altså, hver 3-4 uke så skulle man prøve noe nytt, og så skjønte man ikke hva er det som skjer. Liksom. Man får ikke den effekten man ønsker. Hvorfor? Prøv også å holde deg til noe litt over tid, og så prøv også å utforske det, og hvis ikke det fungerer, så går man på en måte videre. Men det skjer ikke etter 3-4 uker. Man trenger mye lengre tid enn det. Hva med deg, Marius? Sånn som det er egentlig veldig mye jeg ville gjort annerledes.
En ting for det første belastningen. At jeg ville jobbet med mer riktig belastning og ikke tenkt at jeg skal henge med på hva resten av gutta gjør og se kul ut på gymmet og så kaste vektene. Det ga meg mer vondt enn glede, holdt jeg på å si. Så ville jeg nok definitivt fokusert veldig mye mer på kosthold, for jeg husker det var liksom når det begynte, jeg var jo super ivrig på fotballen og alt mulig og liksom storsatsning der, men kosthold var jo irrelevant sånn sett. Så jeg husker alltid etter trening så kjøpte vi oss en sånn multipower protein shake som var stappfull av sukker og dritgod, og så gikk vi på kebabshoppa etterpå og kjøpte en kebab. Så det var liksom det var ikke noe logikk i det vi gjorde. Jeg husker til og med, det var ikke noe med gymmet, men når vi var på kretssamlinger og sånt med fotballen, så hadde vi jo trenere der som skulle fortelle oss om kost, og den kunne ikke så mye, men det var liksom rosiner var veldig bra å spise. Så da hadde gutta gått og kjøpt bolleposen med rosiner i. For da var det dekka. Så da var det greit, liksom. Da spiste de bra i den soda. Så det var mye sånne type idiotiske ting, at det var mye feilbelastning, veldig mye dårlig kost, og så, sånn som Hassan påpeker, det med å følge et program. Jeg satt veldig mye inn på i-form, og jeg printet at jeg gikk rundt med en sånn svær jævla perm. Jeg hadde bilder av alle forbildene mine med Van Damme og Stallone og Schwarzenegger og masse av fitnessutøverne og sånt på forsiden, og så hadde jeg 600 forskjellige programmer bakover. Og jeg satt og bytta på det ene etter det andre hele tiden, og det var liksom litt som Mathias, gjort det litt enklere, ikke gjort det så komplisert, og så vært flink til å notere med hver eneste økt, sånn at jeg kunne hatt en god kontroll på fremgangen hele tiden, og vært flink til å faktisk øke jevnlig for å prøve å utfordre meg selv mer. I stedet for å kjøre litt mer sånn der cowboy-trening, at i dag kjører vi benk, og så hvor mye hadde vi på sitt, vi kaster på dette, og så prøver vi å se. Nå sitter du igjen med en vond skulder i etterkant, og så kommer betennelser og det ene og det andre. Det er en ting også som jeg ønsker også å ta opp, det med på en måte intensitet i trening, og ikke minst det med cardio eller løping eller indre helse, hjerte, ikke sant? Altså kondisjonsmessig så angrer jeg veldig på, jeg var jo en fotball- og håndballspiller og hadde ekstremt mye kondisjon, løp veldig mye, til å nesten ikke løpe noe som helst og fokusere kun på å bygge muskler. Og glemme på en måte det som har med kondisjon. Altså det henger jo mye sammen. Det er også noe man på en måte bør ha litt fokus på. Ha noen intervaller innimellom, prøv å få på en måte pumpa til å jobbe litt ekstra. Det kommer godt med. Det gjør det. Mm. Ja, pumpa er viktig å holde vid like, for den skal vi ha noen år. Absolutt. Så, men er det nødvendig å på en måte få pulsen så jævlig høyt opp, eller holder det å gå intensive ture, for eksempel? I forhold til hva? Hjelper egentlig, tror jeg. Altså, det kommer jo an på en måte hva du skal. Altså, de fleste 16-17-åringene holder jo på med en eller annen form for kondisjonssport, håper jeg da, fotball og håndball, det gjorde de i hvert fall i vår tid. Det er ikke sånn at jeg følger veldig med nå, men det er liksom, er du en fotballspiller og du har lyst til å bygge litt med, så får du nok kondisjonstrening på fotballen, ikke sant? Men hvis du er en person som, si en gamer da, som bare går på skolen, du gamer litt, og så har du lyst til å trene og bygge muskler, så er det på en måte en kondisjon en del av det. Det er jo den utholdenheten. Den har mye å si. Men sånn, når det gjelder puls, så er det jo altså gå intensivt kontra å løpe. Det jeg vil heller anbefale å løpe enn å gå intensivt. Det føler jeg at det er på en måte en av de store tabbene jeg har gjort når jeg begynte med å bygge muskler. At jeg glemte den kondisjonsbiten og glemte at man faktisk holder ikke ut liksom, når jeg løper med 16-åringen i hus her, så holder hun ut lengre enn meg, liksom. Er det noe tidspunkt i den fitnessreisen du ville anbefalt motsatt? Du sier liksom at anbefaler heller å løpe framfor å gå, men er det noe du ville snudd om på hvis det plutselig begynner å nærme seg konkurranse? Ja, så klart. Altså, når du er på diet, ikke sant? Off-season, når du skal opp og sånne ting, så handler det om å spise nok da. Hvis du løper mye og brenner mye, og så skal du spise nok også. Og så er det jo på en diet så løper ikke jeg, ass. Er det på en diet så går jeg.
Det handler litt med på en måte bevare muskelmassen og bevare beina også da, sånn at du ikke brenner vekk beina dine. Ja. Men kjører dere noen sånn høyintensiv cardio nå, sånn off-season eller ellers? Jo da. Mathias, du kjører jo faen med 20 repper på 170 kilo, da. Det er faen med cardio trening. Ja, det er for å holde det sånn, ass. Det er ikke noen, ja. Folk på gymmet driver og ler støtt og stadig nå når du ser med løpet. Det ser sikkert ikke så bra ut, men det gir deg effi. Det har begynt med litt intervaller av og til, og det, for meg så er det merket ekstrem forskjell, altså. Jeg synes det er så mye lettere å puste og bevege seg og være litt mer... Jeg vet ikke, det handler om at man også skal på en måte, skal man ta seg en, gå opp en fjelltopp, så ser man best ut, men man er egentlig ikke best trent. Jeg kom på en ting til som jeg kjenner jeg angrer ekstremt mye på, at jeg ikke gjorde det når jeg startet, eller jeg gjorde det mye når jeg startet, men jeg slutta med det etter hvert. Det var tøying. Jeg var ekstremt god på tøye før, og jeg var dødsmyk og gikk ned i både gutte- og jentespagaten og alt mulig. Og i dag så gjør det vondt å ta på meg sokka. Så det har gått bakover, altså. Det betyr bare at du begynner å bli gammel, Marius. Ja, det er nok et tegn på det også. Bare vent 10 år eller 15 til du kommer opp på alderen min, da. Ja, nå er det vondt å bare komme seg ut av sengen. Det er noe for meg også. Jeg er 27, så jeg er 28 enda løy. Er det noen nye upcoming som dere har følt med på Instagram i de siste som er verdt å prate om eventuelt i nordisk og NM og sånne ting? Det er vanskelig å si. Det er jo ikke så mange som har gått ut med noe som helst hva de skal gjøre. Så det... Nei. Jeg vet ikke. Nei. Jeg tror det er noen fra Trondheim som skal på det andre teamet, hun som vant overall i body fitness, tror jeg har snakket om det. Eileen? Ja. Ja. Det er egentlig det eneste jeg kommer på. Ja. Hva er hun unge? Et stort spørsmål er nå vel egentlig at kommer det ens bli noen konkurranse til høsten? Det er jo veldig, ja det er sagt at det skal bli, men faen mye kan skje med den smittesituasjonen altså. Jeg tror det går jo fremover hele tiden, føler meg. Jo, men, jo. Det er samme som er nå, smitten da har gått ned helt utrolig masse, men hva skjer når de begynner å åpne opp da? Det kommer helt an på vaksinering og sånt, tror jeg. Det er vel der det ligger. Jeg tenker det er en ting som er et lite farmoment, og det er jo sommerferien. Det at folk eventuelt får muligheten til å reise. I hvert fall hvis disse vaksinene ikke tar disse muterte variantene og sånt, da folk begynner å reise utenlands og kommer tilbake. Mm. Så er det altså en fare. Men jeg altså tror det kommer til å bli, det er så gode sjanser for at det blir gjennomført. Det er det, men det er alltid en fare for at ting skal fortsette som det har gjort nå. Jeg tror det med folk å reise til utlandet nå, med tanke på karantene på hotell, det er liksom veldig uaktuelt for veldig mange. Ja, men tror du de kravene kommer til å stå? Altså, nå er vi begynnelsen av mai, og så begynner vi å snakke juni-juli. Folk har fått dose 1 og 2. Ja. Ting har begynt å løsne opp. Tror du fortsatt er 10 dager i karantene ved hjemreise da? Det tror jeg. Jeg tror det kommer til å stå lenge med tanke på at det er mye importsmitte. Det, med tanke på de nye muterte virusene, så tror jeg at det kommer til å stå lenge. Og dessverre tror jeg at det kommer til å stå til og med i september når vi skal til Nordisk. Så lenge, tror du det? Jeg tror det. Huh. Altså det med importsmitte, det er på en måte et stort problem, ikke sant? Du vaksinerer alle sammen, og så skal vi ha det flott og greit, og så plutselig så kommer folk som har vært i utlandet, eller så kommer besøkende fra utlandet, eller nye landsmenn, og så ender det med at vi får en ny variant som ikke vaksina tar. Da er vi jo like langt, og det er jo det som skjer nå gang på gang på gang. Og hvis man ikke har de karantene, hvis man ikke har det karantenehotellet, så tror jeg det kan bli et stort problem. Konkurransemessig vil jo det være veldig kjedelig. Hvis du drar på nordisk, og så får du 10 dager i karantene, så blir det ikke noe Sandefjord.
eller NM. Altså, ikke at Sandefjord ikke blir noe av, men da får ikke de som har vært på nordisk dra på Sandefjord. Ja, det det. Kanskje vi har kommet til hjemmekarantene når vi kommer til den tid hvis det enda er karantene. Jeg tror ikke det er karantenehotell nødvendigvis en greie så sent. Ja, men så som jeg skjønte det når de snakker om de forskjellige, forskjellige skrittene, eller da, vet dere, forskjellige stegene de skulle ta i gjenåpningen, så skjønte jeg som i typ steg 2 eller noe sånt at det med karantenehotell og sånt skulle forsvinne, men det er mulig. Ja, men nå laste det. Ja, ikke sant? Mm. Det er mulig å si da, men jeg tror ikke vi må sette tid av karantene i september så sent. I hvert fall ikke fra Finland. Kanskje enkelte land, for eksempel. Men, ja. Nei, jeg håper jo ikke det, for at det kommer til å ende med at det er veldig få folk som eventuelt reiser, da, med tanke på at de kommer hjem igjen og må sitte 10 dager i et karantene. Og så er det jo et, kommer det eventuelt å bli et spørsmål, altså nødvendig reise, hvis man... Hvis man klarer å få det til, eller forbundet klarer å få det til, at man reiser som et team, da, og det er en konkurranse i utlandet, og de eventuelt har et uttak med dommer og sånne ting, så på forkant, så kan det jo kanskje hende at det er nødvendig reise til et eller annet stevne, eller noe, at man slipper å sitte på hotellkarantene og kanskje kan ta det hjemme i stedet for. Det må finnes noen smitthull, vi må bare drive og grave litt. Bekymrer meg ikke for det. Vi bare får vente og se. Det er... Langt frem i tid er det vanskelig å si hva som skjer, så jeg tror ikke, ja, det, tror ikke det er så mye å spekulere i helt enda sånn sett. Jeg mener i hvert fall at folk skal bare kjøre på, kjøre sitt løp, gå på diet, og så prøve seg. Går det, så går det, går det ikke, så, så har du i hvert fall gjort det beste, og da kommer jo NM, ikke sant? Og da, det kommer Sandefjord, det kommer NM, ikke sant? Og det er det man bør fokusere på. Ok, nordisk er stort og kult, og man reiser til utlandet, men... Men ha fokus på Sandefjord og NM, og er det 10 dagers hotellkarantene, så kjør på. Sandefjord og NM er jo på en måte tingene i Norge nå. Hev deg i Norge, og så kan man se eventuelt i utlandet. Du blir ikke proff direkt. Nei, det er god steg om. Da skal du være jævlig god. Men hvordan er, eller hvordan føler dere i interessen er sånn, runt om i landet nå till och liksom satsa på en konkurrensuppkörning nå. Dessvärre så är den det verkar här nu snackar jag för här i söder då. Alltså och atleterna här i söder är det är lite alltså. Det är väldigt synd, men det jag tror det handlar lite om det är inte bara rädsel men allt som är runt då, jobbsituationer, familjesituationer, liksom man går runt ekonomiskt. Folk er kanskje ikke like bra skodd økonomisk nå som det var for 2 år siden, ikke sant? Folk hadde 100% jobb, nå har de kanskje ikke det, det er mange som er permittert. Det er en vanskelig situasjon, altså. Det er det. Og så er den der frykten med gymmet, og det at gymmet kan stenge noe som helst, det tror jeg også henger veldig mye i bakhuet til folk. Ja, jeg har egentlig helt motsatt inntrykk, ja, i forhold til de som jeg har hørt fra alt det på å si, så virker det som en ekstremt stor interesse for det, og så å si alt av nytt og gammelt ønsker å konkurrere nå. Ja, jeg tror folk ikke gir det. Det er jo lenge siden sist. Det er jo selvfølgelig litt, det kommer litt an på hvor i Norge du bor, og at noen har det jo litt verre enn andre på den fronten, på gym og åpning og alt det der. Jeg må jo på en måte Glory gi litt ære til folk som bor rundt i Oslo, eller folk som har på en måte bo på plasser som er som det er lockdown på gym enda, klarer å holde det mot opp, holde dietter, prøve å finne alternative metoder på en måte til å kunne gjennomføre dietene på, altså det mener jeg det er helt rått. Det er all ære til dere, det står det stor respekt da, for at det er bare det å gå på en diet og ha et gym å gå til og sånne ting er på en måte tøft nok i seg selv, og så skal man på en måte tilrettelegge for at man skal klare en diet og kunne se best ut på en scene med de forutsetningene. Det er helt rått. Det er en spesiell situasjon med akkurat det der, altså. Jeg er helt enig. Jeg synes jeg er superimponerende, i hvert fall de som klarer å motivere seg med typ hjemmegym og alternative treningsmetoder. Ja, ja. Det er helt drøyt. Men hva mener dere om det i forhold til, sier du at du skal stille, ikke sant? Og så har du ikke tilgang på et vanlig gym. Klarer du på en måte å eller ja, i form så klarer man alltid å komme seg sånn fettprosentmessig sett, men sen
klarer du å på en måte opprettholde en konkurransedyktig fysikk med bare av å trene med strikker hjemme, gjør du det? Det enkle svaret for meg er nei. Nei. Det går kanskje en uke, eller ikke sant? La oss si at gymmet har stengt en uke for NM, eller sånt. Det er noe annet, men du kan ikke kjøre en hel oppkjøring. Nei, ikke sant. Det går ikke. Ikke sant? Med mindre det er et genetisk freak av noen annen verden, men vi bor i Norge. Ja, for det må jo ha ekstremt mye å si, just sånne genetiske forutsetninger til liksom hva du trenger sånn i forhold til mengde av trening og hvor mye stimulans du faktisk trenger av muskulaturen for å opprettholde det du har. Men du som har sagt nei, det går ikke. Ja. Nei, jeg tviler sterkt på det. For, bare det å faktisk holde seg motivert nå, Frasa Hassan fryst her. Nei, det var han. Lurte deg. Ja. Du var så jævla stille der. Jeg tenkte, nå har han fryst her. Nei, nei da. Det er bare det å holde motivasjon oppe av å trene med en strikk. Jeg hadde faen ikke klart i en dag engang. Du brukte strikket en gang, tror jeg. Ja. Men det er jo en alternativ måte for de som på en måte ikke har et alternativ, da. Ja. Det er absolutt ingenting. Men tenk for å gjennomføre en oppkjøring, det er noe helt annet. Å ha oppkjøring på strikk og skal stille på en scene, nei. Det går ikke. Da stiller du faktisk ikke med de beste forutsetningene. Da stiller du ikke på ditt beste. Og da, nei, ikke noe nærheten. Det er så mye energi og så mye penger, og det går ut over familie, det går ut over deg selv, altså, det går ut over jobb. Da bør man eventuelt revidere og utsette ting hvis man har problematikk med å ikke for eksempel ha et hjemmegym eller et garasjegym. Det er jo anbefalt, det er jo veldig mange som gjør det. Vi vet jo her også er det veldig mange som på en måte har laget seg et garasjegym eller et lite rom, ekstra rom der flere venner eller veninner, eller at man går sammen en gjeng og så lager seg på en måte sånn økonomisk-messig da. Man lager seg et lite gym hjemme eller hos en kamerat som har et gjesterom eller et eller annet man ikke bruker, så kan man på en måte samarbeide med det. Det synes jeg er veldig rart at ikke flere har gjort sammen. Ja, det er jo vi her oppe i fjor når det var lockdown den første runden. Da lagde vi et garasjegym vi laget til et gjeng. Ja, ja. Det er ikke så mye som skal til. Absolutt ikke. Men selvfølgelig, det har jo litt økonomisk sett, men er man et gjeng, så går det som oftest. Når man er fem stykker, så koster det ikke mye med et multigumapparat og en rack og en stang og noen vekter, altså. Da blir det ikke så mye på hver person. Og nå som ikke folk reiser og sånne ting, så er jo sparekonten litt mer fylle enn til vanlig. Man klarer å bruke 30-40 lapper liksom, på noen flybilletter til Roma, men man klarer ikke å bruke 5000 kroner på en rekke eller et eller annet. Ja, det har litt med det å si hva, ja, nettopp. Alt er relativt til liksom, hva du har lyst til å bruke pengene på. Men jeg husker bare tilgangen når Norge stengte ned, da var jo alt utsolgt. Ja. Og da skrudde opp priserne nå så jævlig, det å kjøpe liksom, vekter på Finn. Er det det å kjøpe plasthandsker er jo bedre dyrt. Helt altså på jobb så tror jeg prisen har gått opp med 400% eller noe sånt. Ja, ikke sant? I siden av fjor. Helt sykt. De XXL og liksom de som selger god treningsutstyr, de har faen gjort business nå siste året. Ja, jeg gleder meg til at alle skal dumpe utstyret sitt, for da skal jeg kjøpe så mye. Skal jeg få et skikkelig gym i garasjen her. Jeg har en rack og et bra multigymapparat i huset. Når jeg kjøpte det, så satte jeg inn et forbehold. De hadde et sånn lite hjemmegym der tidligere. Så jeg har ellipsemaskin og et veldig bra multigymapparat og sånne ting. Men jeg tenkte jeg skulle lage meg en hel etasje her nede med et gym. Hjemmegym. Da er man ikke avhengig av noen andre, eller avhengig av et gym, eller noe som helst. Da kan hele verden lukke ned for min del. Da har du ingen unnskyldning heller i konkurranseoppkjøringen. Nei, det har du absolutt ikke. Men tenk så jævla sjukt det siste året har vært. Jeg mener det at, liksom, bare det å ikke kunne gå til et gym, for det er stengt. Det er stengt overalt. Det er liksom noe som var helt utenkelig for halvannet år siden. Det er en helt ny virkelighet, liksom. Hvordan tror du samfunnet kommer til å være når dette her er over? Jeg tror det kommer til å ha helt av.
Jag tror folk kommer vara helt gärna. Men, ja, det blir men tingen är att jag tror aldrig det kommer vara helt över. Det kommer alltid vara någon som fortsatt går med munbind. Mm. Det kommer alltid vara fortsatt vara någon som liksom håller avstånd. Jag märkte i stan så var jag i butiken och så spurte jag en ansatt där då om hjälp till att finna en ting, inte sant? Hon var så, eller jag kom fram och visste då på telefon vad jag skulle ha, inte sant? Hon var sån liksom flytta sig unna och jag går efter och visar med telefonen, inte sant? Men, så det tog en stund för jag kände att hon ville då hålla avstånd, inte sant? Akkurat det høres ut som en bonus, da, for det faen noe det verste som når du står i kø i butikken, og så kommer en kar bak deg, og du kjenner tuppen, liksom. Det ikke så jævla hyggelig. Neida, men... Så, jeg setter pris på det, altså. Og fortsetter å holde avstand. Ja, folk dritt. Ja. Men akkurat noen sånne ting, så, det tror jeg kommer sitte igjen veldig lenge, og jeg kanskje aldri kommer til å forsvinne igjen. For bare tenk på det... då man så någon med munbind för ett år sedan eller halvant år sedan. Då såg du rart på dig bara herregud vad sker nu? Men nu är det tvärtom. Nu ser du rart på dig som inte har munbind. Sån i butiker och köpcentrum och sånting då självklart. Jag ser liksom jag tror nog också det. Jag tror nog någon kommer nog alltid till på något sätt fortsätta, men jag husker Oslo forrige gang de åpnet, og da var det ikke snakk om å tenke på tida som har vært, og det har vært fælt. Altså. Da var det fullt rabalder, og alle var jo oppe hverandre. Mm. Og det, jeg ser det nå, så fort det sol her ute, det jo litt farlig å gå ut, jo. Ja, ja. Hele Oslo ute og går, og de skal gjøre sitt, og alle andre må vike, liksom. Det er 17. mai hver dag det sol nå. Ja. Folk är ju dritlei nå så jag känner ju själv att jag är så fuck jag lei det så jag spyr av det. Ja. Ja, jag bara gläder mig att resa. Det är liksom det som är Ja, nog planerat. Vad är första stället du reser till? Hä? Vad är första stället du reser till? Jag har väldigt lust att resa svenska gränsen. Ja. Rätt du syns sen. Svenska gränsen blir nog kanske prioriterat. Ja, men det är Irak som på något sätt är sanna extremt och så var det 5 år sedan jag skulle resa i februari, men det är så vilda tillstånder att man vet ju nästan inte hur man reser ner där om man får fly hem igen, vet du. Nej. Den sitter lite djupt. Det är det. Så får vi se. Men det blir nok Spania og Italia, det blir nok flere turer, det blir nok ikke bare en. Bare for det. Og det glemmer Mathias, det første stedet du hadde reist til så fort det åpner. Det jo på Storlien da, og handle monster og kylling. Det langt fra svenske grenser til det, Mathias? Det bare litt om en time. Ja, ja. Der åpnet en ny sånn her svær butikk en måned etter lockdown i fjor. Ja, stakkars tid. Det var jævla dårlig timing, ny kumpen og sånt. Ja, fy faen. Ja, faen, det lurer på. Andreas? Det første stedet jeg reiste, det er Sverige. Det er jo dels då selvfølgelig da Harry Tur, og, men sen ikke minst då familien min som jeg har i Sverige, ikke sant? Jeg har fan ikke sett dem på over et år nå. Nei, ikke sant. Så det är sånt jävligt kipt rätt och slett. Och sen må jag snart fylla upp snuslagret mitt. Det börjar att minka på. Ja, har du klart att behålla det sedan sist du var där? Ja, men du vet jag lagar ju mitt snus själv. Ja. Så jag hade ju då 20 kilo stående, men nu är det bara ja, nu bara 5 kilo igen. Så må du börja att rationera snart du. Ja, eller så må jeg bare ta en... Du prøver å slutte. Eller så må jeg bare... Ja, jeg må heller kanskje ta en karantene. En karantene-overnatning. Vi får se. Vi får se hva som kommer først. Nei, det er vanskelig tid, ja. Man får se. Bare prøve å holde hodet oppe oss, og prøve å støtte hverandre og hjelpe hverandre så godt det lar seg gjøre. Så. Men vi ser. Men jeg merker det også... Det att gå permittert. Nu har jag varit permittert i 50% i är det 3 månader nu. Sen slutet på januari. Ja, 3 månader cirka.
Och då jobbar jag då 2 dagar en vecka, 3 dagar nästa vecka, ikke sant? Mm. Och som nästa vecka då så jobbar jag måndag, tisdag. Och sen ska jag då inte på jobb för tisdag vecka som kommer. Och då är det är nästan en vecka hemma, ikke sant? Och det är ju faktiskt komma sig på jobb. Mm. Det är fan med tungt alltså. Mm. Så där jag känner de som blir deprimerade av det här alltså, för jag känner ja, själv att ting är inte som det plejer att vara alltså. Våra PlayStation hade också. Du det vi har inte någon PlayStation, vi har inte någon PlayStation, vi har inte någon Nintendo, vi har ingenting sånt och det kommer inte hus heller för då hjälpes. Då hade Adolfsson blivit sittande där dygnet runt. Så det är inte problem. Du får låta dagarna gå. Driver dere med det? Ja, jag sitter och spelar lite av och till med vänner, men det är inte ofta alltså. Lite av och till är det sån 6 timmar på lördagnatten eller? Nej, nu är det ju halvannan vecka, 2 veckor sedan jag satt på det, men nu sitter jag med något annat på nätterna. Jag sitter och daytrader med lite coins och diverse. Så det hörs ju för så vitt mer förnuftigt ut då. Ja, lite mer förnuftigt. Nu tjänar man i alla fall lite pengar, det är ju inte, men det är ju enten det eller liksom vara en tur på jobb, ikke sant? Eller träning. Man får liksom inte gjort så mycket annat och så är det ju begränsningar här och det är ju inte fritt vilt här liksom nere i söder. Men det är ju begränsningar här också, och så prövar man att hålla sig till de samma som man hänger med. Ja. Och blir det smittad och är smittad de ansatte på jobb, så är det ju stängning i många dagar. Det kostar pengar. Mm. Så man är ju extra försiktig. Mm. Ja, det är ju på dagarna där då som sagt drar och tränar och så är det ju väldigt mycket jobb med podcasten som utenom det som vi sitter här då, de timmarna som vi sitter och har denna sändningen. Sen har jag ju massa jobb med och jag ska lägga ut och dela och jag ska laga artikel och jag ska laga bilder och jag ska laga ditten och laga datten. Så liksom mesteparten av tiden är ju utenom det som vi sitter här på en måte. Så jag har ju massa jobb utenom det då. Plus en del andra ting som jag gör för i form då. Så jag har nog att styra med sånt sätt, men likväl det är liksom inte... Det är fortsatt hemma. Ja, nettopp. Mm. Du är fortsatt hemma. Får jag måste skaffa mig ett kontor, tror jag. Ja, jag skulle du få eget, skulle du få ett eget rum, Andreas? Jo, men så har jag också beställt ny lys, eller jag har beställt sånt skicklig proff lyssättning och green screen och grejer. Ja. Men det ligger fortsatt hos transportören, så jag har inte fått det sent igen då. Så än så länge så sitter jag i stuen och fruen är inte så väldigt förnöjd. så hon nickade sån när jag sa att jag skulle skaffa mig ett kontor. Mm. Ja, det är nog med kvinnfolk och det med lösa ledningar som ligger på golvet. Jag vet inte, men det går inte helt i samma. Nej, får en liten furtebur så slipper du den här reklamen. Men hvordan är som du liksom utger dig för att vara så tuff i trynet att det är du som bestämmer hemma, Hassan. Men jag lurar egentligen på för jag känner Janne och jag vet så han blir din en show här. Ja. Och jag vet också att Janne kan fyra sig upp alltså. Så jag lurar på vem är det egentligen som bestämmer hemma hos er? Nej, du får ringa och spöra då. Nej, Janne har förändrat sig väldigt sedan första begynnelsen när vi möttes, så var alltså hon har en väldigt stark personlighet, men det, man blir ju van till varandra då. Det är ju och jag är ju ja, dere känner mig ju allesammen, jag är ju väldigt rätt fram person och har kanske småhissiga raker personlighet. Småhissiga raker. Ja, småhissiga raker som säger kanske ting för jag tänker mig om av och till, och det så är det, jag har inte munkurv. Snackar först och så tänker jag kanske efterpå, men hun har klart så lever med då. Ja, det. Hur länge har det varit samman? Som bestämmer. Hä? Hur länge har det varit samman nu och gifte? Nej, vi har väl varit gift i 4 år och varit samman i 8 totalt. Mm. Mm. Så det är ju bursdagen hennes 29 januari, förlovelse 29 januari, gifte oss 29 januari. Ja. Ja. Ekonomiskt smart.
Høres ut som en dyr dato. Nei, det var faktisk ikke økonomisk, men det var litt med tanke på datoren, at det ikke glemmer noen skulle, dator. Men i forholdet deres, er det hun som husker på dator, eller er det deg? Nei, hun er siviløkonom, hun husker på dator. Hun er jo så... Det som er så sykt med at hun husker bilskilt, nummer, altså bilskiltnummer, hvis hun ser et nummer på en bil, så husker hun det flere dager etterpå at det er bilnummeret. Oi, det så vi for noen dager siden. Ja. Og hun husker alt av telefonnummer, alt av dator, alt av sånn som har metall å gjøre, det er hun råskimpa. Ja, det er samme som meg det. Fruen min, hun... Nå skal jeg spørre. Nå gifter vi oss, baby. December, hvilket år? 2015. Live diskusjon. Ta fra popcornen. Jeg kan ikke spørre sånn kjapt. Hvor lenge har vi vært gifte? Nei, hun gidder ikke. Oi, oi, oi. Men du, Andreas, du er jo sammen med en dame som har vært i militæret nå, er det jo ikke det? Ja. Hvem er det som bestemmer der? Det er hun. Hun har vært offiser, hun. Ja. Hva var din stilling i forsvaret? Løytnant. Løytnant, ja. Ja. Nei, hun, det er hun som bestemmer hjemme. Ja, jeg har ingenting å si. Svært lite. Bare legge seg flaten en gang. Ja. Men det er veldig artig det med dator, ikke sant? Hos dere så er det du som husker på, eller Janne som husker på det, og hos oss er det jeg som husker på alt sånt. Ja. For meg så er tid, det er liksom, jeg vet ikke, jeg har alltid vært sånn at tidspunkter og tid og sånn, fortid da, er på en måte ikke så ekstremt viktig. Når dato vi møttes, og når dato har jeg bursdag, når dato har du bursdag, det er liksom, det er irrelevant for meg. Jeg skal love deg, denne her kalenderen hadde ikke vært for mobilen og kalenderen på denne her telefonen der, så jeg skriver ned alt. Når det gjelder å møte dator, når jeg skal gjøre ditt, når jeg skal gjøre datten, og klokkeslett. Det skjer litt for mye ting på en gang, tror jeg, oppi der, til at jeg kan huske det. Ellers er det litt for lite kapasitet. Ja, det kan godt hende. Sikkert det siste. Ja. Hva med deg, Mathias? Husker du på dator og sånn, eller? Nei, jeg husker ikke på noe. Det husker ikke på noe. Det du husker på, det er det du skal trene og hva du skal spise. Ja, jeg er fornøyd med det. Det er nok det, for øyeblikket. Og Mario skal vi ikke spørre en gang, for jeg er ikke feil med trikken. Hva faen var det jeg skulle nå igjen? Butikken, av og til. Ja, det var jo tilbud på sjokoladefamilien, jo. Ja, jævlig bra. Ikke så rart, da. Skal vi se, nå har jeg fått masse kommentarer. Jeg skal bare se kjapt igjennom. Her er en kar som han ønsker å stille til Østen selv. Var på prep i 2020, ble avlyst. Jeg vil ikke preppe igjen for omstendighetene er mer normale igjen. Sikkert mange andre som følger det samme. Og så spurte jeg om det var usikkerheten og om det blir noe som holder han igjen. Har ikke jeg tilgang på gym eller lignende, og så gidder jeg ikke å preppe hvis jeg ikke vet at det er sjanse for at det gjentar seg, så er det usikkerheten ja. Og så en kar som spør noen som vet hvor NM blir. Noen som vet det? Eller NM det? Blir Gardermoen. Det blir Gardermoen. Gardermoen eller der det var i fjor? Gardermoen, det er jo... Hva var det han sa i videoen? Kenneth sa Gardermoen på videoen i hvert fall. Okay. Det er jo det som har vært planlagt hele veien, men litt utenfor Oslo, sånn at man er på en måte i en annen kommune, da, med tanke på restriktionene. Ok, så Gardermoen... Når det gjelder... Tilbake til den karen som på en måte ikke gidder å preppe i tilfelle gymmet stenger igjen, så altså, nå snakker jeg kanskje for meg selv og hvordan jeg tenker da. Altså hvis man har et mål og en drøm om å gjøre et eller annet, hvorfor skal på en måte det som er utad stoppe det? Det kunne vært en annen situasjon på en måte som, det handler kun om tilrettelegging. Ok, skjer det ikke, så har du i hvert fall gjort det beste da. Men nå, han har ikke tilgang på gym, ja. Der, så da er det det med hjemmegym og trene med en strikk, ikke sant?
Ja, ja, nei, da det noe helt annet. Har han, jeg trodde gymmet var åpent, men at han var redd for en ny lockdown. Nei, da vil jeg jo anbefale han. Jeg vil jo anbefale han å vente, men jeg anbefaler han også så bare preppe maten og heller ha fokus på kosthold, og hvis ikke du kan ha fokus på, fokus på treninga, så prøv å finne alternative treningsmåter. Det finnes jo tufteparker, eller det har begynt med de der omniparkene rundt forbi nå, hvis dere har sett det. Men nå må jeg spørre deg, Hassan, om det hadde hjulpet deg, hadde du gått i tufteparken og kjørt kins og dips der? Ja, det hadde jeg gjort, hadde det vært full lockdown, men jeg hadde jo ikke stilt da hvis ikke jeg hadde hatt tilgang på gym, det hadde jeg jo ikke. Nei. Men jeg hadde jo fortsatt å trene, det hadde jeg jo. Om jeg så hadde måttet kappe et tre og lage meg en eller annen trestokk som hadde løpt rundt meg, så hadde jeg gjort det. Jeg ser det for meg. Ja, ja. Mr. Flintstone, det er ikke, det hadde ikke, altså trening for meg er på en måte velvære. Uten trening så er en del av den velværen og den der, et eller annet i hverdagen hadde bare på en måte vært borte vekk. Så det hadde jeg gjort da, som det hadde vært Tuftepark eller de her Omni-parkene nå som kommer ut, og når man, Omni Norge har startet sånne gym, utegym rundt forbi. Jeg vet ikke om dere har fått det med dere. Jeg har aldri hørt om. Nei, det kan du ta og søke om etterpå. Jeg ser jo at det har kommet opp i Fredrikstad, og det har kommet opp litt sånn rundt forbi, og det er et veldig spennende prosjekt de har på gang. Jeg kjenner ikke Teddy eller noen ting, jeg har bare sett på Instagram at det er noen som trener på det. Det er jo ganske kult da, for at det ser jo ut som en sånn hamstring-apparat, ikke sant, der du fyller på med vektskiver. Ja. Som er ute. Kult. Så det hadde vært gøy hvis de hadde kommet rundt forbi, i hvert fall i de store byene, sånn at folk har muligheten til å trene. Og det mener jeg faktisk helsedepartementet bør spytte mye penger inn i. Ja, i hvert fall nå. I hvert fall nå. Ja. Skal vi se. Vi har fått litt mer her. Du gjør en fantastisk jobb med podcast og alle reportasjer på trening og så videre. Jeg har sett alle reportasjer flere ganger fra 2012. Håper du fortsetter med denne jobben og må takke for alt. Bare hyggelig. Så hyggelig å høre. Også Sona, registrerer dere som Patreons og støtt arbeidet. Vi er heldige som har denne kanalen tilgjengelig. Tusen takk, Sona. Tusen takk, Espen. Espen, ja. God kveld til Maso. Og han karen som ikke fikk trent, han har fokus på kostholdet, som du sa, Hassan. Kongen. Så det. Men jeg kan si med handen på hjertet at hvis ikke jeg har vært litt heldig nå, for jeg har enten hatt tilgang på gym, eller så har jeg kunnet låne utstyr fra gymmer eller fra jobben og satt opp i kjelleren her hjemme. Ja. Men hvis jeg ikke hadde hatt det, jeg vet det faen om jeg hadde giddig, altså. Og, jeg vet ikke selv det, altså. Nei. Jeg gjorde det jo i starten. Men jeg vet ikke, jeg tror ikke jeg hadde klart å holde det ved like nå gjennom hele vinteren. Og ja, hva gjorde du, Marius, da? Trente. Ja, med strikk, eller dro du i Tufteparken? Nei, jeg hadde tilgang på gym hele tiden. Ja, ok. Ja. Så jeg har vært ganske privilegiert. Så jeg kjenner flere som har hatt hjemmegym og diverse, så jeg har alltid hatt et sted å være hele tiden. Så jeg har sluppet billig unna, men liksom hadde jeg ikke hatt de mulighetene, hadde det liksom vært alternativet ingen trening eller gå i Tuftepark liksom året rundt og sånne ting, så tror ikke jeg hadde holdt ut lenge på akkurat det selv. Nei. Så hadde jeg nok sittet feit i sofaen, eller så hadde jeg ligget på innlagt på sykehus og tatt en Hassan, tenker jeg, med overspising. Da måtte du gått ned 10-15 kilo først og spise deg opp. Det var en mulighet hvis du har lyst til det. Jeg tenker ikke problemet. Har du noe sånn spisedager nå, Hasse? Eller, jeg har spisedag på lørdagen, og så spiste jeg litt i går når det var på bursdag. Ja, jeg så det. Det var mye sunn mat da. Og minste til søstra mi. Så er det dessverre, eller
Lillebror har bursdag 2. mai, og det jo på søndag. Søndag, ja. Så da blir det grillmat, og da skal jeg prøve å unngå å spise kake. Men jeg holder, altså vekta holder så midja går ned, og så lenge jeg beveger meg og trener, så gjør jeg noe riktig, og da er jeg ikke så nazi nå på det. Men når jeg skal begynne å sette inn et ekstra gir, da blir det 100% der. Det er ikke bursdag eller noe som helst. Eventuelt så flytter jeg cheat dayen min til den dagen man eventuelt skal på ha en sammenkomst, eller man skal på et eller annet. Da. Det går liksom greit, eller veldig greit, å komme i rimelig god form uten å gjøre så veldig mye, eller uten å slite så veldig mye. Men det er just det siste som, det er det som er det tøffe. Ja, absolutt. Og med så lite aktivitetsnivå, så når man ikke går så veldig mye, eller når man ikke har så veldig mange, folk kaller det steg, her, liksom det er liksom alt, alle snakker om steg, hvor mange steg tar du i løpet en dag? Så vi får begynne å si det også da. Hvis man ikke har så mange steg i løpet av i dag, så er det liksom... Da må man jo på en måte bare regulere litt på maten, og så lenge man spiser 80-90% ren mat og 10% usunn i gåstein, så kommer man i en grei form, altså. Man gjør det. Du gjør det. Vi må huske på at vi har en giveaway fra forrige uke. Og nå har jeg vært så jævla smart, så jeg har forberedt litt her, så at jeg kan dele de bildene uten større problem. For det var jo litt problem sist gang. Så då ska vi se, då gör vi sån, och så gör vi sån. Och så ska vi gå på min Instagram här. Där. Så har vi här. Snikreklame. Litt snikreklame. Hvis du ikke følger Andreas understrek i form, så bør du gjøre det nå. Ska jag bara dela på livesändningen också så alla får med sig vad som sker. Det ja. Fan på en form det var på där på den här flexin 89 uka. Ska vi se. Där. Där ja. Det där ja. Ja, det var i fjor eller förfjor när jag stilte. Det var sist jag stilte. Ja. Jag var grej form där. Jag är inte i sån form nu. Det blir. Ja, det kommer sig. Det kommer sig. Vi ses till annan adress. Ja, kom igen. Ska vi se. Vi går tillbaka till det vi skulle göra. Här har vi en fröken som är Maren. Det är någon som du coachar, Mattias, har jag känt det som. Ja, stämmer det. Och hon skriver då, digger disse gutta, kunskapsrike folk, smisk liker vi alltid att höra. Hon får någon pluspoäng där syns jag. Och så älskar konkurrenser, men, och så var det med att jag ska läsa vad som står. Men bör icke vinna denna, Mattias Fjellheim har icke satt upp proteinbarer på dieten min. Nu rände in snaps från hon samtidigt som du säger det här. och bara det är ju grund nog till att hon faktiskt ska vinna, syns ju jag då. Andreas, se på ansiktet till Mattias där, han såg ju väldigt förnöjd ut. Där såg du sinna ut, Mattias. Det är sån alltid ser ut. Ja, det är alltid sån han ser. Det är rart utöver när det kommer i form då. Nej, inte sant. Det är pisken också. Det är coachen som ringer du ska leverera rapport till. Han skrämmer dem i form. Yes. Jävligt bra. Ska vi se. Vi har fler bidrag. Vi har här ifrån Brynhild Rena. Anbefaller alla att checka ut denna fredagsunderhållning av bästa sort. Informativt och underhållande på samma tid. Perfekt. Det är också smisk som vi liker att höra. Mer av det. Ska vi se nästa. Ja, här må jag ha någon som läser för mig, för jag säger fan ingenting. Avsluta träningsuka med en acceptabel 5000 meter roing på 26,59. Och så han taggar mens man hör på Gimbros och André i form och Mattias, Marius, Hassan i form proteinfabriken.
Hun trener på gymmet mitt. Okej. Okay. Og så har vi en til. Oj. Hassan, det alt for lite tekst for meg. Ja. Sitter og koser meg med ukas gymbros og hører på praten om å stille når man ikke i form. Jeg har selv gått ned en del, og i parentes 85 kilo før bygging. Og har fått noen spørsmål om jeg skal stille nå og da, men vet jeg ikke har noe på den scenen å gjøre, og fullstendig enig i at det skal være strengt. Både av respekt for sporten og det potensielle deltakerne selv. Å forholde seg til virkeligheten og ikke se etter smutthull, unntak, snarveier, en del av den mentale transformasjonen man uansett må gjennom for å få til en stor endring. Så det tilbakemelding fra en coach innenfor. Hvis man egentlig bare ute etter bilder til Insta, kan man preppe for en photoshoot i stedet, mener jeg. Eventuelt finnes det en egen transformasjonsklasse på Krøllalfa Summer Shredding Events, som man kan be om coaching til om man vil ha opplevelsen. Riktig klasse for rett utøver noe alle må forholde seg til, og akkurat som i andre klasser har også denne et publikum som kommer for å se nettopp dette og bli inspirert, pluss dommere som ser fysikk tross litt løshud og operasjonsar og så videre. Og det var fra Knuftig. Knuftig, ja. Det der var musikk i mine ører. Absolutt. Hun flink til å formulere seg, hun Ja, veldig, veldig, veldig. Jeg synes hun en helt fantastisk respektabel frøken, altså. Og bare se det som hun har fått til, det helt sjukt, altså. Det rått. Det det. Det det. Men vi må jo finne en vinner. Jeg må jo nesten gi min stemme til utøveren min, og så ha litt oppkorving. Og... Har hun lov til å spise alle 12 barna på en dag? Det Excel-bar, eller? Jeg tror det 15 bare i den esken, så det de på 100 gram, 15 stykker. Jeg tror ikke man har lyst til det. Du må ikke ha en sånn challenge, Maren-challenge. Tar du challenge, Maren, spise opp en sånn boks i løpet av en dag. Hjelpes. Du husker det jeg som har handskes med det her etterpå. Ja, vet du. Ja, det du. Da får Maren den. Det du som får jobben etterpå. Eller ikke jobben. Man trekker tilbake til den. Ja, ikke sant. Marius, hvem stemmer du på? Du, jeg tenker Mathias kan kjøpe sine egne proteinbarer i stedet for å smugle det gjennom med Maren. Så... Jeg lurer på om... Jeg føler... Jeg har her. ...som ga et ganske godt svar i starten her. Jeg hadde egentlig tenkt å si at siden hun tok seg bry med å skrive så lang melding, så fortjente hun det, og så kom hun knuftig etterpå, da, og takket hun rett ut. Nei, jeg sa at egentlig så tenkte jeg liksom Brynhild fortjente jo den, i og med at hun skrev ganske, ganske lang melding. Og så kom jo hun knuftig da, og satte jo ganske kraftig på plass etterpå. Så, men nå har jo knuftig også fått en tidligere, så jeg unner Brynhild den her. Brynhild eller Maren? Brynhild. Det derfor jeg sa Brynhild. Maren burde ikke ha det. Mathias tar de selv da. Og Hassan, du stemte på... Er det ikke litt dårlig gjort å gi til Maren hvis hun ikke får spise det, stakkars? Nei, altså, Knuftig har jo fått tidligere, selv om på en måte hun hadde fortjent å vinne igjen, altså, det ikke det. Men jeg vet ikke, jeg synes den til Maren var litt artig, så jeg mener hun bør ha det. Jeg stemmer Maren. Jeg synes den var skikkelig bra, den... Ja, det hun skrev, jeg synes det var veldig artig. Ja. Rett og slett. Med forbehold at du ikke spiser alle på en dag. Jeg tviler ikke på at du kan hjelpe henne, Mathias. Nei, det går fint. Ja, det går fint. Okay. Litt med en liten challenge. Da har vi kåret dagens vinner. Det blir Maren. Gratulerer til deg. Gratulerer, Maren. Gratulerer. Du vinner en eske med Big 100 bar fra Proteinfabrikken. Du skal ikke høre noe mer klaging på det. Og vi kjører en ny giveaway idag, så om du som hører på eller ser detta har lyst på en sån eske och får den tillsänd hem i posten från min kära sponsor Proteinfabriken, så tar du och taggar oss gutta.
du finner alt av Instagram-adresser nede i beskrivelsen på videoen eller på YouTube, eller hva sier jeg, videoen, eller enten på YouTube eller på Spotify, eller hvor du nå hører eller ser dette. Og så deler du storyen, eller dette i storyen din på Instagram. Og så trekker vi en vinner neste uke. Og det vil jeg bare si at nå har det ikke vært så veldig mange som har egentligen som har deltatt, så vi må ha, nå hadde vi 4 stykker i dag. Skal vi si at vi må ha minst 5 eller? Ja. Ja. Heard. Ja, vi må ha minst 5 stycken som deltar, eller så blir det för lite. Ja. Jag har lyst til å kjøre en sån liten Instagram challenge till alla som lytter. Ja. Ska vi köra bästa pose eller ett eller annat nästa gång? Det har varit lite kul och så på något sätt delt det bilde med scenen våre. Ja, väldigt bra idé, väldigt bra idé. Eller kanske bästa fysik eller bästa fysik eller ja, bäst. Ja, i det hela tatt. Det har varit lite gøy och så sett vad Fitness Norge och vem det är som på något sätt kanske förbereder sig eller att vi kan tagg i form Andreas, Mathias, Marius och mig, så kan vi ta en liten challenge på det. Mm. Kan också gärna hashtagga Gymbros podcast för exempel. Mm. Så och så skriv för exempel vad ska vi kalla det? Det hade varit det lättaste då, hvis de hade hashtaggar, ja. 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 Hashtag Gymbros Gymbros podcast. Och ja. Så skriv ja, vad ska vi kalla det? Gymbros challenge. Gymbros challenge. Ja. Gymbros challenge. Ja. Och så träcker vi en vinner och ja, kanske vi ska köra att vinnaren där rätt och sätt. Vi droppar den vanliga giveawayen så kör vi giveaway på det istället för. Det kan vi göra. Det var kul. Ja. Och för det och det tar det. Nej, du får inte delta. Och så det var en jävligt god idé, Hassan. Mm. Och så kör vi då både det är både gutter och jenter som konkurrerar mot varandra och alltid tillåt allt jag på sig. Det är bästa pose. Nej, nej, självklart inte nakenbilder, men du må visa. Och sen nästa Marius. Du må visa du må visa någon kroppsdelar och flexa dem rätt och slett. Ja. Marius får nok spam i postkassen som han får. Ja, han er mobilkongen jo. Han lader opp 3 ganger om dagen. Han har stått til lading 3 ganger i dag allerede. Ja, hjelpes. Ja, hjelpes. Ja, men det blir da ukens giveaway fra Proteinfabrikken. Du tagger oss 4 i form.no eller i form _no och proteinfabriken _no och så skriver du Gymbros och så hashtag Gymbros podcast och så Gymbros challenge. Så då snackar vi nåvarande form. Vi snackar nåvarande. Ja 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 ja. Nå det är nå det är inte snack om liksom för 2 år sedan eller sist jag stilte eller utan det är nå idag eller igår eller nästa vecka. Ja, rätt och slett. Ja, vi snackar nåvarande alltså, det är ja, inte ja. Så var det datostämpla. Ja, vi kan så där, men vi kan som man kan alltid gå in på Instagram till vedkommande och kika då som formen för någon dagar sedan var, visst den då var betraktligt mycket dåligare så då börjar vi att lura lite. Och Hassan är dommer så han är jävligt sträng. Ja, det ska jag lova. Jag är ingen kära mor här. Gutter, vi har varit på i över 2 timmar i vanlig ordning. Ska vi se oss förnöjda med dagens sändning eller? Det kan vi, vet du. Mm. Så är vi tillbaka nästa vecka i vanlig ordning. Det är mig. Supert. Så bra, då får dere ha någon planer i helgen förresten. Och Karlving. Och välkommen. Ja, nej, jag det blir den vanliga träningen. Tänkte jag ska en tur till Oste Patrik Alexander imorgon. Hjälpa han lite med att pussa upp och sånt. Så
fortjener litt hjelp der. Så det blir en lang dag. I morgen blir det en beinøkt, og så er det innom lillebror for å feire han på lørdag, for at jeg kom på at jeg faktisk skal jobbe på søndag. Så hvis du vil se sjefen selv lage pizza, så får dere bare komme innom kassa mia. Var det ikke bare take away, ja? Jo, folk kommer innom da, men de kan jo stå i noen minutter og se på. Det er ikke sånn at jeg kaster dem ut døra. Liko blir sendt på. Folk står jo i kø for å hente maten, det er jo take away. Ja, ikke sant. Selv skal jeg trene, og så blir det podcast i morgen ettermiddag igjen. Det är egentligen det. Och så ska jag spisa pizza imorgon kväll. Min kära hustru ska laga jävligt god pizza. Åh, för fan, jag gläder mig. Smiske, smiske. Ja, herregud. Gutter, tack för idag. God helg, gutta. Tack för idag. Kost er. Vi pratas. Ja, det är. Då ska vi pröva att avsluta det här.